andre av gruppelederne som ønsker å si noe til stemmeforklaring? Ordfører, Fremskrittspartiet står fremdeles på det som jeg sa tidligere. Så er det det at den situasjonen ordfører har oppstått, der Høyres gruppeleder har vært oppe og sagt to ganger at hvis ikke innstillingen blir vedtatt som den ligger, så vil de stemme imot hele planen. Da er det altså sånn, ordfører, at da har man et par andre partier også som vil følge det. Det vil si at prøvevoteringen som foreligger blir slett ikke sånn når det blir den endelige voteringen. Da er det et dilemma. Og dilemma er altså sånn at Fremskrittspartiet mener fremdeles samme. Og vi vil fremdeles være forutsigbare. Og jeg kan ikke stå ansvarlig for at det blir null utbygging. Så Fremskrittspartiet må dessverre ut ifra en helhetlig vurdering stemme for formannskapets innstilling. Løtnes. Ordfører Løtnes, Høyre. Ja, takk, ordfører. Denne saken, altså det representanten Steffensen nå på vegne av Fremskrittspartiet uttrykk for, jeg illustrerer hvor vanskelig denne saken har vært for mange av oss. Og jeg håper jo og tror at det den vurderingen som FRP gjør i denne saken kan flere partier også støtte. Og så er vi klar over at denne saken har vært helt spesiell. Og jeg har lyst til å honorere FRPs gruppeleder for den vurderingen som her gjøres. Det er jeg er klar over at det koster, og jeg har lyst til å gi noen honnør på vegne av Høyres gruppe til FRP på dette. Når det da gjelder voteringen, så vil rekkefølgen da, slik jeg nå forestår, men i møte kommer det Sebareid var ute efter, opprinnelig. Den endelige votering, altså første votering er avvisning, altså Lille Olsens forslag. De som støtter de avgir. Ikke enda, vi har ikke startet voteringen enda. Jeg gleder jo nå for rekkefølgen av voteringen. Og derefter så har vi forslaget fra Kristen Damsgaard, fordi manges voterings, skal vi si, av det hovedspørsmålet er noe avhengig av tilslutning eller ei til Damsgaards forslag. I hvert fall har jeg respekt for at noen partier har det. Og så får vi da avhengig av hva utfallet der er, til slutt en notering over innstillingen, og da blir det spørsmål om å stemme mot innstillingen. Er det greit? Sørheim. Ja. Sørheim, det oppfattet jeg bortfalt nå, var det slik å forstå? Etter prøvevoteringen, vil du gjerne ha den allikevel, så skal jeg respektere det. Ja, jeg ønsker gjerne at den skal være med. Men da før, jeg vil ja, ja. Ja, nei, det blir jo samme rekkefølgen i så fall. Men den kan da ikke vedtas overhovedet, for kommunestyret kan, jeg må bare si at kommunestyret må ikke stemme for slikt forslag, for det kan altså ikke vedtas. For å si det mildt. Jeg synes Gard sa det på en vakker, så ga jeg deg første sjansen under prøvevoteringen, og så fikk du tre stemmer for det. Det er en misforståelse nesten. Ja. Og da synes jeg du har fått forklart hva du var ute efter. Ja. Utmerket. Steffensen er midt i. Ja, det var så god tjeningen. Ja, vær så god, Steffensen. Vær så god. Ordfører, jeg glemte oss å si det, men jeg lurte på, er det likevel mulig for å legge det opp sånn at vi i hvert fall sånn i første omgang kan stemme for Arbeiderpartiet og subsidiært selvfølgelig stemme for innstillingen? Er det mulig bare for på en måte en markering? Ja, i så fall så blir... Eller blir det ugreit? Nei, det er greit samme for hver. Ja, det er det. Nei, men den er grei. Det var bare fordi at vi diskuterte det i vår gruppe. Vi kutter det ut. Jeg står på det som jeg var på. Nei, jeg har oppfattet situasjonen dit hen. At hvis vi gjør det, og følger den samme rekkefølgen som under første foreløpig votering, så skifter Høyre ståsted og stemmer da for Lille Olsens forslag. Man vil ha en ny votering på hovedspørsmålet. Så da må jeg snu voteringsrekkefølgen, må jeg begynne. Men det er kun med den stemmeforklaringen fra Steffensen at denne rekkefølgen kan foregå. Hvis ikke snus, så må vi avgjøre hovedspørsmålet, og hovedspørsmålet vil da Høyre stemme
sammen med Lille Olsen, hvis de ikke har støtte til innstillingen. Så det er sånn som man gjør på gruppeledernivå, dette altså, så får man leve med det i livet her. Nå er det jo en fordel under voteringen, gjør oppmerksom på det. Hvis man savner den tidligere muligheten til å se hva gruppeleder stemmer, sånn man kan stemme riktig, så kan man se nå. Så kan man vente med å stemme til gruppeleder har stemt, så stemmer man riktig. Kar. Nei, ordfører, vi jo i den situasjonen at største parti i kommunestyret sier at får vi det ikke som vi vil, så vil vi ikke være med. Og det har Fremskrittspartiet bøyd seg for. Vi kommer primært til å stemme for Damsgaards forslag og stemme for det. Men vi ønsker en plan. Vi ønsker å få til noe her. Så mitt råd til kommunestyret er at vi stemmer for innstillingen til slutt, slik at vi får en plan. Men jeg føler meg ganske overkjørt. Ja. Votering. De som støtter Lille Olsens forslag ved den endelige votering, nemlig planen avvises, avgir stemmetegn ved å trykke på pluss. Og de andre rører ingenting. Da kan man se etter hvert. Vi holder åpent. Helt til vi spør om alle har fått avgitt stemme. Har alle fått avgitt stemme? De kjenner igjen sin riktige stemme. De har stemt for Lille Olsen 11. Og det falt med den endelige votering. Så kommer vi da til Damsgaards forslag. Det omdelt. De som da støtter denne endringen av innstillingen slik den lagt frem av Damsgaard, de av ny votering. De avgir stemme ved å trykke på pluss de som støtter Damsgaard. De øvrige forholder seg i ro og gjør ingenting. Med den endelige votering, Damsgaards formulering om reguleringsbestemmelsene hva angår utnyttelsen. Damsgaards har alle fått avgitt stemme. Man kjenner igjen sitt votum. 21 stemmer mot 29. Der vi har 50 til stede. 21, og det er ikke bifalt. Vi er da kommet til innstillingen, ny votering. Jo, unnskyld. Hva? Altså, jeg fremmet det forslag som jeg har fremmet, det ønsker jeg å fremme. Det ønsker jeg altså. Jeg var sikker på at jeg var nå klar på at jeg ville at det skulle voteres som før Damsgaard. Ja vel. Men vi kan godt gjøre det etterpå, det har ikke så mye å si, fordi at jeg får antageligvis bare min egen stemme, Max. Ja, selvfølgelig skal du få det i protokollen, klart det. Jeg kan spørre om den foreløpige voteringen på ditt punkt kan gjøres om til den endelige. Ja. Svar ja, så går det bra. Ny votering. Nå er vi kommet tid til at alle skjønner hva dette innebærer. Hvis man ønsker å støtte denne, så holder man seg i ro, altså innstillingen. Ønsker man å stemme imot innstillingen, så trykker man på minus. Støtter man innstillingen, forholder man seg i ro. Rører ingen knapp. De som da stemmer mot innstillingen, har vi stemmetegn og trykker på minus. Det voteres. Det voteres. Og nå ser man navnene, kjenner man igjen. Er det korrekt? Ja. Man kjenner seg riktig igjen. Nå kan jeg avslutte voteringen. Voteringen avsluttes. Vi registrerer at innstillingen er da vedtatt med 39 mot 11 stemmer. Ja. 39 mot 11 er 50 til stede. Da er vi kommet til sak 73. Og jeg hadde tenkt å ta den, og så hadde jeg tenkt å ta pause. Og så hadde jeg tenkt at med friske krefter etter pausen, så skulle vi kjøre i vei med energi og klima. Hva tror jeg da? Ja. Jeg stemte feil. Ja vel. Jeg trodde vi skulle samle oss om innstilling til slutt, alle sammen. Ja.
Du stemmer for innstillingen. Du vil ikke stemme imot. Du stemte imot innstillingen. Ja, det var feil. Ja. Fordi jeg tror vi skal ha en endelig votering. Vi kan ta en votering en gang til. Så får vi det ordentlig. Vi vil ikke ha noen tvil om den voteringen til slutt. Da blir det, siste voteringen gjøres da til henstilling på nytt for å få det helt korrekt. Og det gjør vi selvfølgelig. Det er det som er poenget, er jo ikke å bli bondefanget, men at det skal korrekt. Da starter det. Ikke start med votering, for jeg har sagt fra. Ny votering. Det må være helt... Altså, temaet må være helt klinkende klart. Ta altså ny votering. Der, ja. Nå er blank ny votering. De som da stemmer mot innstillingen fra formannskapet, avgir stemmetegn ved å trykke på minus. Votering starter. Og det altså 50 til stede. Og da stemmer dette. Det blir da 10 mot 40. Da får vi det registrert. Votering avsluttet. Unnskyld meg. Litt hese stemmen her. Sak 73. Det gjelder da kontrollutvalget overordnet plan for forvaltningsrevisjon perioden 2010 til 2011, hvor utvalgets innstilling er at overordnet plan for forvaltningsrevisjon slik den fremgår vedtas, og at kontrollutvalget gis fullmakt til å foreta prioriteringer, fastsette konkrete prosjekter, ressursrammer og frister med mer, og at man også har fullmakt til å prioritere prosjekter utenom de fastsatte temaene og sektorer i planen dersom det skulle oppstå spesielle behov i perioden. Jeg viser da til saksfremlegget til kontrollutvalget, og innstillingen er som referert, og ordet gis fritt. Morten Mo, vær så god. Arbeiderpartiet, 3 minutter. Takk, ordfører. Vi har hatt en diskusjon med kontrollutvalgets leder om det forslaget som Arbeiderpartiet har fremmet, og kommet til at det fokuset som vi ønsker at kontrollutvalget skal ha på helse, miljø og sikkerhet, fortrinnsvis er rådmannens oppgave. Og vi finner det derfor naturlig å trekke forslaget. Takk. Da eventuelt komme tilbake til det i handlingsprogram eller den slags. Ja. Det var ryddig, meget ryddig. Ordet er fritt. Ja. Dersom kommunestyret er vel fornøyd med sitt kontrollutvalg, det er nemlig kommunestyrets arbeidsutvalg for kontrollspørsmål, det er sånn, så pleier kommunestyret stilltiende å bifalle. Og det gjør man i dette tilfellet også ved enstemmig tilslutning. Så er det sak 74, som jeg sa man trenger litt pust i bakken før vi går løs på. Der har jeg tenkt å foreslå, før man hever og tar spisepause, cirka en halv times pause, men tenkt å foreslå når vi kommer til den, en litt grann utvidet taletid for et par personer, med si representanter. Og det er det klimapanelets leder og sektorutvalgets leder med et minutt, eller tror jeg bare forbereder litt på det. Men ellers kommer til å holde det som en helt ordinær saksbehandlingstype i kommunestyret med 3 minutters innlegg. Det har vært ytret ønske om at man under helsemeldingen skulle ha en mer omfattende, skal vi kalle fri debatt i kommunestyret uten noen særlige bindinger, hverken i tid eller hva som helst. Jeg ser jo mye av det som var i formøte eller møtesekvensen før kommunestyremøtet som egentlig en oppfyllelse av den formen. Og har da tenkt å foreslå at vi kjører helsemeldingen som ordinær sak her i kommunestyret.
Og så er det jo ikke flere vesentlige saker I dag, så det egentlig bare to saker igjen. Nå skal vi da ta pausen til klokken 20.30. Ja. Og møtet blir litt hevet.
forbindelse. Og siden det heter rådmannens saksfremlegg, så er det fordi man hadde klimapanel som et utgangspunkt. Det er en veldig utradisjonell måte i Bærum kommune. På den andre siden så ønsket formannskapet at man skulle ende opp i kommunestyret med en form for en innstilling fra de vanlige politiske organer. Og derfor måtte man jo selvfølgelig gjennom rådmannen. Vi forholder oss i formannskap og utvalg til rådmannens forslag, og kommunestyret i Bærum forholder seg til formannskapets innstilling. Når det gjelder formannskapets innstilling i denne saken, så er den i all hovedsak, ja, den er helt identisk med sektorutvalget Levekors. Så hvis man leter på forskjeller, så finner man ingen. Skal man tolke det som man vil, men i alle fall sånn er det. Så det som skjedde av partipolitiske ulike vendinger, det skjedde i sektorutvalget Levekår. Så det er der man finner sitt partis særskilte ståsted. På enkelt punkter. Så mekt om veiledningen. Innstillingen er i 1, 2, 3, 4 og 5 punkter. Jeg for min del har foreslått at punktet 5 utgår. For øvrig tastorientering er liksom ikke nødvendig for et kommunestyre. Og så har jeg foreslått en redaksjonell omformulering av punktet 1. Jeg har ikke gått inn i partipolitiske, men jeg har hørt hva som skjedde i, eller jeg var til stede i formannskapet, og det forekom meg at den formen som da fløt videre fra sektorutvalget, var det vanskelig å invitere kommunestyret til å vedta. Jeg kan ikke gå i detaljer, men altså, kommunestyret trenger ikke nærmere veiledning i innhold og sånt. Kommunestyret er et kommunestyre. Kommunestyret er per prinsipp allvitende og maksimalt vitende. Det er ingen som vet bedre enn et kommunestyre. Kommunestyret er et politisk organ. Politiske organer, de fatter beslutninger, og det er det man skal gjøre. Så jeg har fått, det er en teknisk formulering av punkt 1 som skulle være mulig å forholde seg til som et alternativ til det som kom fra formannskapet. Men det jeg har formulert, det innebærer jo at man har tatt inn over seg det som skjedde i sektorutvalget av ulike endringer, for det står med de forhold som følger av rådmannens, samt det som skjedde da i sektorutvalget. Så er det mange forslag som er omdelt. Jeg skal ikke gå inn på dette, og jeg refererer ikke hele innstillingen heller. Denne planen har jo vært mye omtalt, knyttet nettopp til klimapanelets virksomhet. Så jeg sier jo da at ordet er fritt. Som jeg sa før pausen, så vil jeg invitere klimapanelets leder, kommunestyremedlem Elvenes, til å gi det første innlegget, og tillate meg å utvide det til 4 minutter. Vær så god, Elvenes. 4 minutter. Nei, unnskyld. Takk, så vil du vente litt. Jeg har snakket med Sørheim. Vi har skjønt enige om at hans forslag er et rent utsettelsesforslag. Så vi må ta standpunkt først. Vær så god, Sørheim. Takk, ordfører. 3 minutter. Takk, ordfører. Jeg er av den oppfatning at klimaplanen bør behandles politisk og i minst mulig grad overlates til administrasjonen. Men dette krever nødvendigvis at vi setter opp et ekstraordinært møte der politikere kan votere over forslagene samt finne inndekning. Men vi må for all del unngå at denne utsettelsen også fører til en utsettelse av en nødvendig klimatiltak. Og derfor så er det jo, må vi også få til da på en måte at rådmannen iverksetter fornuftige tiltak så fort som mulig, og at det ikke går ut over at vi eventuelt utsetter denne saken. Jeg ønsker derfor at saken utsettes, og at kommunestyret behandler alle sider av saken i eget ekstraordinært klimamøte, og at kommunestyrets medlemmer selv må bestemme hvordan klimaforslagene skal formuleres og hvilke som skal prioriteres. Jeg synes også at klimapanelet for den saks skyld må slippe til i debatten, og at kommunestyret skal lage prioriteringsliste og bestemme seg for hvordan kommunen skaffer inndekning. Jeg mener at ekstraordinære saker som dette krever ekstraordinær behandling. Takk, ordfører. Ja, da avtalte jeg med representanten Sørheim at dette spørsmålet helt åpenbart er av slik art at det blir avgjøres først. Det er et utsettelse med sikte på en helt annen behandlingsform.
så jeg ordet fritt til utsettelse. De som har tegnet seg, vær så god, skar, utsettelse. Andre til utsettelse, gi meg en finger. Søren, jeg ser hver deg, unnskyld. Ja, ordfører, jeg har vært ganske irritert over at vi har brukt så lang tid på å komme der vi I dag. Klimapanelet gjorde seg ferdig og sendte over til formannskapet. Til behandling ble behandlet I formannskapet tidlig på året. Og det var en anbefaling fra klimapanelet at vi skulle ha sånn seminar, folkevalgtopplæringssekvens, og så skulle vi behandle dette. Og jeg hadde trodd at dette kunne skjedd I god tid før sommeren. Det skjedde ikke, vi har det I dag. Da synes jeg det brukt lang nok tid. Og det som Sørein anbefaler her, et eget debatt hvor flere kan delta og sånn, den hadde vi jo den formiddagen. Det var dessverre ikke til stede, men jeg har skjønt at det var et veldig bra opplegg som da ble gjennomført. Så at kommunestyret selv bestemmer det vi skal gjøre I dag. Og så regner jeg med at vi kommer tilbake til dette I handlingsprogramsammenheng om bare ganske få uker. Og så kommer vi sikkert tilbake igjen år etter år, dessverre svært mange år med tiltak. I forbindelse med disse forslagene. Vi skal få flere forslag og andre forslag. Så jeg synes vi for sent ute. Vi må komme I rute. Vi må behandle dette I dag og komme videre. Sevareid, SV til utsettelse. Takk, ordfører. Det en ting vi på en måte har hatt kanskje nok av og kanskje for mye av når det gjelder både klimaspørsmål, miljøspørsmål generelt, så det ord. Det vi har hatt alt for lite av handling. Og I likhet med Skar så mener jeg at vi veldig sent ute allerede når det gjelder behandling av denne planen. Vi nødt til å komme I gang. Det faktisk en av de største hastesakene vi opererer med. Det ikke så mange år vi har å løse problemene på, så ytterligere utsettelse fører bare til enda mindre handling. Så vi vil ikke støtte utsettelsen. Takk. Flere til utsettelse. Vær så god. Jeg ser veldig godt det poenget, ordfører. Men jeg må understreke at jeg ønsker ikke en utsettelse av klimatiltakene som fornuftige. Jeg ønsker rett og slett at dette her skal behandles politisk. Og jeg redd for at hvis vi overlater dette, denne viktige saken til rådmannen, sånn som det nå legges opp til, at rådmannen skal lage en prioriteringsliste, så jeg redd for at denne klimaplanen til Bærum kommune, den blir gjennomført på Høyres FRP's premisser. Og det dårlig for klima. Takk. Ja. Jeg kommenterer ikke herfra noe av det som nå ble sagt. Bortsett fra at jeg misliker betydelig en kommunestyrerepresentants undervurdering av vår administrasjons evne til å kunne veilede oss. Misliker jeg sterkt. Til utsettelse, Rødnes. Ordfører, hvis begrunnelsen for å utsette den saken at det feil flertall I kommunestyret, så betyr det jo I hvert fall en to års utsettelse. Og det kan jo hende at det utsettelsen blir enda lenger, for alt hva vi vet. Så jeg må gjennom at begrunnelsen for utsettelse, som slik jeg hørte ned I det siste innlegget, nemlig at det et feil flertall som skal føre politikken, det jo på en måte en fullstendig misforståelse når man vet at det valg hvert fjerde år I dette, til dette kommunestyret. Det mulig at andre, noen foretrekker andre utviklingsmetoder enn demokratiske valg, men for de som tilhengere av den varianten, så synes jeg vi skal forholde oss til det kommunestyret vi faktisk har. Siste innlegg fra Sørheim, medrørende utsettelsen, deretter votering. Ja, jeg mener oppriktig talt at dette en så viktig sak at vi bør behandle den politisk. Det mitt poeng. Hva dette forum, Sørheim? Ja, det får vi se. Ja. Takk. Ja. Jeg må ta kommunestyret I forsvar. Jeg må si det. Og så står man på talestolen I kommunestyret og sier at man har sak behandlet politisk og ikke behandlet I kommunestyret. Det noe som heter bør strykes fra protokollen. Vi skriver ikke protokoll her heldigvis. Nå vi møtet.
Vi voterer. De som da støtter utsettelse med de premisser som angitt av representanten Sørheim, avgir stemmetegn. Skal vi gjøre det med håndsopprekning, så går det bra. Med håndsopprekning. En stemme. Ikke bifalt. Så går vi da tilbake til realitetsbehandlingen, og da har Sørheim også ser jeg frem et forslag, så da kommer han tilbake til realitetsbehandlingen og det. Ja. Da går vi inn på sakens realiteter med nettopp det som sitter og venter. 4 minutter. Elvenes. Ordfører, mens vi diskuterer tidsaspektet, så må jeg minne kommunestyret på om at det 50 år siden forskere for første gang antok at klimaendringen var menneskeskapt. Det var først på slutten av 80-tallet, 1989-90, at klimaspørsmålet ble satt på den politiske dagsordenen internasjonalt. Det skjedde svært lite frem til FNs klimapanel i 2007 la fram sin rapport. Kofi Annan, daværende generalsekretær i FN, sa etter klimamøtet i Montreal i 2005 at verdens ledende nasjoner, verdens ledende politikere visste faretruende lite handlingsførhet og lederskap. Det som skjedde med FNs klimapanel sin rapport i 2007 var at man med stor grad av sikkerhet nå kunne hevde at de klimaendringene som man var vitne til var menneskeskapt. Man hevda i 1990 med 50% sannsynlighet fra FNs klimapanel at klimaendringen var menneskeskapt med 50% sannsynlighet. I 2007 med 90% sannsynlighet. Da begynte verdens politikere å våkne. EU har vært en pådriver i klimapolitikken. USA har ikke vært det. Verdenssamfunnets ambisjon nå er å forsøke å holde temperaturstigningen innenfor 2 graders økning. For å klare det, så må man redusere klimautslippene med ca. 25-40%, alt etter hvordan dette skal fordeles på nasjonene i verden. Etter at klimapanelet til FN la fram sin rapport i 2007, er det kommet nye rapporter som tyder på at de her prosessene er i ferd med å akselereres. Hvis man ikke klarer å holde temperaturøkningen innenfor en 2 graders vekst, kan det ha dramatiske konsekvenser. Det som kan skje, og da er det meget alvorlig, det er hvis tiningen på polene inntrer og metangassen slippes ut. Metan er en klimagass i seg selv, og da kan det være meget alvorlig. Jeg har ikke tro på at klimaspørsmålet løses gjennom trusler, skremsler, heller ikke gjennom svovelpreik fra politikere. Men kunnskap, informasjon og ny teknologi er nøkkelord i denne sammenhengen. Gassutslipp, det har man alltid hatt. Kloden har en naturlig drivhusbalanse som sørger for at klimaet har vært i balanse. Når opphopningen av klimagasser, som primært er CO2, blir så stor i atmosfæren at solstrålen ikke reflekteres til verdensrommet eller til atmosfæren, så raskt som det burde gjøre, får vi en global oppheting. Men jeg er optimist. Hvis vi tenker litt tilbake, så er det ikke så lenge siden hullet i ozonlaget var et problem. Det har man langt på vei klart og løst. Samme problemet med sur nedbør. Men å appellere til frivilligheten er ikke nok i det spørsmålet her. Hvis alle gjør litt, da oppnår vi svært lite. Var det 5 minutter? 4 minutter fikk du. Ok. Bærum kommune har også en forpliktelse til å følge opp det som Norge har forpliktet seg på. 85% av utslippet i Bærum kommer fra mobile kilder. 11% fra stasjonære kilder.
der kommunen kan gå foran, og det er også det som klimautvalget har anbefalt, er å sette inn støtet på mer miljøvennlig oppvarming av kommunens bygningsmasse og redusert CO2-utslipp gjennom kjøring ved kommunens egen kjøretøypark. En plass må vi begynne. Vi har foreslått 68 tiltak. Og jeg vil gi klimautvalgets medlemmer, spesielt de politiske, stor honnør for at de har latt den politiske debatten fare og overlatt den til de politiske organene. Derfor har vi vært i stand til å foreslå 68 tiltak, som jeg vet flere av de politiske representantene i utgangspunktet ikke har vært enige i alle sammen. Så i så måte så har det vært et veldig godt samarbeid. Og så, ordfører, vil jeg minne til slutt. Bærum kommune har gått inn i et samarbeid som heter Fremtidens byer. Det er jo faktisk litt interessant at Bærum kommune inngår i et samarbeid som heter Fremtidens byer. For vi ønsker jo å hevde at vi er en bygd. Men prosjektet Fremtidens bygder har enda ikke sett dagens lys. Og det sto en artikkel... Jeg tror du må avslutte... Ja, to ord til. Og i den ambisjonen som Fremtidens byer har, og den spydspissfunksjonen som Bærum kommune har fått, går nettopp på å redusere CO2-utslippet fra egne kjøretøy, og ta i bruk mer miljøvennlig oppvarming av egen bygningsmasse. Så i så måte så er det en konsistens mellom det som klimautvalget har foreslått og det som Bærum kommune har påtatt seg som egen ambisjon gjennom det prosjektet. Takk. Sevareid, SV, deretter Skar. Tre minutter. Ja, takk ordfører. Det er lenge siden jeg har nikket så anerkjennende mens jeg har hørt en høyre politiker snakke. Tusen takk. Vi står overfor en alvorlig situasjon. Årsmiddeltemperaturen i Bærum har over 18-årsperiode steget med 1,2 grader. Når vi vet at årsmiddeltemperaturen i hele Norge er på 1 grad, så er 1,2 grader ganske mye. Årsmiddeltemperaturen i Bærum er litt høyere enn for landet som helhet, men ikke så veldig mye. Så det er store endringer. Et av problemene vi står overfor er når folk sier at nei, hadde det vært så alvorlig som du sier, så hadde politikerne gjort noe med det. Men jeg vet at hovedproblemet er at politikerne er engstelige for sitt eget gjenvalg, og derfor ikke gjør noe med det før velgerne skjønner at det er viktig å gjøre noe med det. Og dette er, ordfører, et kjempedilemma. Derfor er det viktig, og derfor har arbeidet til klimapanelet vært ekstremt viktig. Det å faktisk møtes flere partier og klares å lage en felles innstilling om et spørsmål. Ikke lage en partipolitisk kamp rundt dette, men en felles politisk front for å kanskje få gjort et godt stykke klimaarbeid inn i fremtiden. Derfor, ordfører, er det meg også veldig viktig å få fremme følgende forslag, og det er at klimapanelets arbeid må fortsette. At vi må fornye kontrakten med klimapanelet, eller fornye mandatet, eller et justert mandat for ytterligere 4 år. Likeledes mener jeg at det er av stor viktighet at dette fora med jevne mellomrom, i hvert fall annethvert år, har en klimapolitisk debatt for faktisk å oppdatere hverandre. Her skjer ny kunnskap, ny informasjon så rasende fort at det er mer eller mindre umulig å følge med. Og det eneste problemet med alt det nye som skjer er at det nesten alltid er negativt. Med mindre vi klarer å gjøre noe dramatisk nytt. For også å opprettholde noe av på en måte felles innsatsen fra klimapanelet, så vil SV opprettholde klimapanelets opprinnelige innstilling.
Jeg klar over at kanskje enkelte punkter kan språklig justeres, for det kan se ut som at i punkt 67 og 68, tror jeg det at man ønsker å instruere pressen, det vil man selvfølgelig ikke. Men at man vil løfte fram saker som man mener klimapolitisk interessante, og håpe at pressen vil skrive om det. Det ikke en instruks. Takk. Skar, tre minutter, han etter Heggen. Skar, Arbeiderpartiet. Ja, ordfører, det kanskje tilfelle at det nå medlem nummer tre av klimapanelet som tar ordet. Og jeg vil gjerne bare si til kommunestyret at når vi har kommet såpass langt som vi i dag, så skyldes jo det et veldig godt grunnarbeid fra rådmannen og rådmannens stab, som har gitt oss grunnlaget her. Og så har vi prøvd å bidra i klimapanelet, og det var jeg som foreslo at Elvenes skulle være leder, og det jeg veldig tilfreds med. Det bør kommunestyret også være glad for. Det vi har endt opp med å si til kommunestyret, det at noe må gjøres. Og noe må gjøres fort, og noe må gjøres så fort som vi klarer det. Det gjelder utslipp, det gjelder energiforbruk, og det gjelder tilpassning til klimaendringer. Og så det med tilpassning, jeg ligger bare med i forkant egentlig, om hva mye av tenkingen ellers rundt om i Norge så langt. Vi kan altså ikke bare gjøre ting for utslipp og energibruk, vi må altså regne med at det skjer klimaendringer, uansett hva vi, Norge og verden, gjør. Så har vi diskutert, som kommunestyret ser, hvilket område kan vi egentlig styre med. Er det kommunen som geografisk område? Er det kommunen som forvaltningsorgan? Der kan vi altså gjøre en del på det siste. Og der ligger et forslag til et relativt ambisiøst mål om reduksjon av utslipp, som jeg tror kanskje veldig ambisiøst, 20% reduksjon fra 2008 til 2010. Vi har dessverre kommet så nær 2010 at det kan hende at vi ikke klarer det. Men vi har også oppgaver å gjøre som kommunene overfor innbyggerne, overfor næringslivet i Bærum, og at de kan være bevisst på hva de kan bidra med. Og så har vi en oppgave som kommunene synes i forhold til staten, og i forhold til nabokommunene, og særlig staten da. Største klimaproblemet vi har jo E18. Der kan vi gjøre relativt lite i kommunen, men vi kan prøve å påvirke staten og Oslopakke 3 og hva den for å oppnå forbedringer på det som skjer der. Det har vært gjort et nummer av at det tatt ut noen av de 68 forslagene. Jeg synes det mer interessant hvor mange der som igjen. Og jeg synes det interessant at det har skjedd forbedringer i den politiske prosessen så langt. Og jeg vil nok tro at vår gode lokalavis vil i hvert fall være glad for at en har tatt ut det punktet hvor klimapanelet litt optimistisk ville begynne å mene noe om hvor mye stikker skulle skrive om klimaspørsmål. Så vi kunne i hvert fall si at det tatt ut i hvert fall ett tiltak som kunne få applaus fra avisa, og så kunne ta med at det tatt inn noen forslag som i tillegg til de som vi la fram. Og det viser jo at en politisk prosess er nyttig for å komme fram til politiske resultater, og det jeg konstaterer, som veldig så viktig ordfører, at her det bred politisk enighet. I klimapanelet, i levekår, i formannskapet, og jeg inntrykket også i formannskapet, i kommunestyret. Så har vi noen prioriteringer, Arbeiderpartiet kommer til å komme med noen justeringer. Vi får noen voteringer, vi skal ha gruppemøter før det. Men vi kommer til å ende opp med stor bredde, tverrpolitisk enighet om hva vi skal gjøre så fort vi kan. Og så skal vi ha behandling i handlingsprogrammet. Allerede ligger inne 1 million per år, som vi vedtok i fjor. Jeg skuffet over at ikke rådmannen har vært mer aggressiv på bruken av de pengene. Og så har rådmannen lagt inn 5 millioner per år i perioden fremover. Det er høyere ambisjonsnivå enn det rådmannen forteller om i dette dokumentet. Og jeg støtter rådmannen fullt ut i det ambisjonsnivået. Vi skal få anledning til å rullere planen. Og til Sævareide vil jeg si, jeg synes vi skal gjøre det hvert år, og ikke annet hvert år. Vi skal holde trøkket. Vi skal holde kjøre, og vi har et forslag i den sammenhengen. Heggen, Høyre, 4 minutter. Ordfører, vi stiller ikke spørsmål om klimasatsing nødvendig, men hvordan lykkes. Innledningsvis vil jeg bemerke at stilt overfor 68 enkeltpunkter av varierende innhold, må jeg innrømme at jeg hadde ønsket rådmannens veiledning i kostnytte, men den får vi jo før vi skal prioritere. For noen vil det kanskje være sentralt, slik vi så i Bustika i går, å ha fokus på punkter som strøket, og glemme tilleggene, utvidelsene som lagt inn, sammen med de store satsingene som faktisk vedtas. Sektorutvalg Levekår har behandlet saken formannskapet også. Hvorfor gjorde vi som vi gjorde? Hvorfor tok vi ut forslag om å strupe parkeringsplasser?
Jo, fordi vi arealplanlegger for 100 år. Klimaneutrale biler trenger også parkeringsplass. Hvorfor tok vi ut punktet om å vite hva politikere skal si i ulike fora? Jo, fordi vi har ytringsfrihet og ikke anledning til å pålegge politikere ytringsplikt gjennom flertallsvedtak. Hvorfor slet vi med krav til miljøvennlig energikilde i alle nye bygg, også private? Jo, fordi noen har behov for et tilbygg uten å ha økonomi til å legge om hele fyringssystemet i boligen. Det var for kategorisk. Hvorfor tok vi ut punktet om informasjon, blant annet gjennom bæringen? Jo, fordi i stedet vedtok vi et generelt punkt om å finne frem til hensiktsmessig informasjon til befolkningen. Og hvorfor tok vi ut forslaget om at EUs bygningsdirektiv skal gjelde i Bærum når det vedtas for hele Norge? Er det noen som tror at Bærum ikke automatisk er forpliktet overfor de samme regler som resten av landet? Hvorfor gikk vi ikke inn for økonomikjøringskurs, landsatte og politikere, klimakvote, 200 000 til organisasjoner? Jo, fordi vi mener at vi trenger hver krone målrettet for å nå best mulig resultat. Vi snakker om en millionsatsing. Derfor stemte vi heller ikke for Arbeiderpartiets forslag om å komme i gang med å bruke noen millioner. Vi vil heller at rådmannen legger frem et beslutningsgrunnlag som er vektet i forhold til nytteverdi. Vi kommer til å trenge hver krone i målrettede tiltak. Men vi har gått lenger enn klimapanelet på flere punkter. Vi utvidet med å forplikte oss til å vektlegge anbud i kjøpsprosesser som skisserer reduserte utslipp. Vi utvidet med krav relatert til tømmer fra regnskog. Vi utvidet med krav om grønn IT. Og vi utvidet i punkt 33 om klimaregnskap for nye skoler og barnehaver til alle nye kommunale bygg. At vi korrigerte på noen punkter betrakter jeg som bagateller, ordfører, i forhold til den store satsingen. I dette dokumentet bruker vi 250 millioner kroner av budsjettet på ett enkelttiltak alene, nemlig oljefyr. 50 oljefyrer av 5 millioner. Dette gir ikke Bærum noe klimastryk, som det sto i avisen i går. Og avslutningsvis, ordfører. Bærum tar faktisk klimaansvar langt ut over dette dokumentet allerede i dag. Mange gode tiltak er igangsatt. Da sektorutvalg Levekår i går behandlet anleggsplan for idrett og friluftsliv, bestemte vi at hele neste års satsing på 10 millioner går til å gjøre isproduksjonen på Ruud Hauger kunstisbane miljøvennlig, i stedet for å anlegge nærmiljøanlegg som sandvolleyball, turstier og så videre dette året. Det viser faktisk vilje til miljøsatsing, selv om det smerter å prioritere. Og prioriteringer må dette bli, ordfører. Takk. Da er det neste taler er Espelin, Fremskrittspartiet. Og deretter Andersen. Tre minutter. Ja, ordfører. Det er en viktig sak vi nå skal ta opp. I klima- og energiplanen foreligger det en rekke små og store tiltak som panelet mener kan bidra positivt til miljøutfordringen. Men ordfører, det er en annen bakenforliggende element som ikke er nevnt i klimaplanen med et eneste ord, som er like viktig som planen i seg selv. Og for å illustrere dette, så må vi ta et steg tilbake. Fordi at for at Bærum kommune skal kunne implementere mange av de punktene som står i planen, så krever det at en bedrift i forkant har utviklet, ønsket teknologi eller produkt. Og sånn er det med miljøteknologi da. Det er to grunner til at miljøteknologi faktisk blir utviklet. Og det ene er at det kommer et påbud, folk blir tvunget til å utvikle det. Og det andre er at det er ny kunnskap som fører til at det er mindre energi som blir brukt. Eller, ja. Så det er egentlig ikke så veldig mange som ønsker å utvikle sånne produkter. Du må på en måte ha en drive. Det offentlige vet vi også er store innkjøpere. Og blant annet så står det offentlige for 40% av omsetningen til bygg- og anleggsnæringen. Til tross for at offentlige er store innkjøpere, så initierer de lite miljøteknologi. I en nasjonal undersøkelse blant miljøteknologibedrifter så oppga 1% ordfører at det offentlige hadde vært med pådrivere i prosessen for utvikling av miljøteknologi. Og dette er ikke så veldig høyt. Jeg håper derfor at denne klima- og energiplanen kan endre på dette tallet.
For skal vi ha bedrifter og forskning og utviklingsenheter som lager miljøteknologiprodukter, så er de nødt til å ha noen kunder. Og med den planen her, så blir Bærum kommune en kunde av miljøteknologi, og dermed en pådriver på at slik teknologi utvikles. Men ordfører, samtidig så vil jeg si at energi- og klimapanelen slik den foreligger i dag, så er det mange områder. Og det er kanskje litt for mange områder. Slik at vi må prioritere litt. Og en annen ting overfører, miljøteknologi koster, og det er viktig å holde fokus slik at man får realisert noen av punktene, og at ikke midlene spres på veldig mange tiltak. Og derfor så er jeg veldig glad for at vi fikk gjennomslag for forslaget vårt i Levekår med at miljøteknologi skal inn i anbudsprosessen til bygg og anlegg. For jeg tror at her er det et veldig viktig skritt. Bærum kommune bruker masse penger på å bygge nye bygg. Det er her vi kan bidra virkelig. Takk. Andersen, venstre, derefter Larsen. Ordfører, da er det klimapaneldeltaker nummer 4. Som deltaker i klimapanelet så har jeg vært med å utforme denne planen, men jeg har likevel noen kommentarer og enkelte tiltak hvor Venstre ønsker å være tydeligere eller gå lenger enn det som er foreslått. Og spesielt sånn som planen nå fremstår etter behandlingen i utvalg og formannskap. Så vi ønsker å ta opp igjen noen av klimapanelets forslag til tiltak som har gått ut under behandlingen hittil og har noen tilleggsforslag. Veitrafikk er den største kilden til klimagassutslipp i Bærum. Selv om en del skyldes gjennomgangstrafikk og virkemidlene for å redusere utslippene til veitrafikken i stor grad er statlige og fylkeskommunale, så må kommunen bidra der vi kan. Vi vil blant annet opprettholde forslag om å revidere parkeringsnormene, men det fikk vi jo høre fra rådmannen i stad, det er jo under arbeid, så det trenger vi kanskje ikke å vedta en gang til. Men da må vi i hvert fall passe på at det ikke går ut over handicapparkeringen. Opprettelse av elbilpool til tjenestekjøring for å erstatte ordningen der våre ansatte godtgjøres for å ta med seg egen bil på jobb er et viktig tiltak og ikke minst viktig for å stimulere ansatte til å velge alternativer til privatbil for reiser i tjenesten og egne reiser til og fra jobb. Samtidig så bør det tilrettelegges for lading av elbiler ved alle kommunale arbeidsplasser, så der har vi også lagt inn et ekstra forslag. Rådmannen foreslår å i første omgang anskaffe 2 elbiler som et prøveprosjekt. Dette syns unødvendig forsiktig da elbilteknologien er vel utprøvd. Og dersom denne tilnærmingen til elbiler velges, så bør anskaffelsen skje raskt, og det bør også parallelt innhentes erfaringer fra andre kommuner med nye elbiler, brukt til tilsvarende kommunale transportoppgaver, dersom man er i tvil om de er egnet. Underveis i behandlingen så har elbilene i rådmannens innstilling punkt 3 blitt til null- og lavutslippsbiler. Det synes jeg også virker passivt, da kommunen allerede har begynt å kjøpe inn lavutslippsbiler med mindre enn 120 gram CO2 per kilometer, så det kan ikke kalles noen ny ordning. Når vi her snakker om nullutslipp og lavutslipp, så menes direkte utslipp ved bruk av kjøretøyene, og det er ikke inkludert framstillingen av bil og drivstoff i et livsløst perspektiv. Vi ønsker også å fjerne formuleringen som gir rådmannen mulighet til å bare sette i gang denne ordningen med elbiler hvis rådmannen finner det hensiktsmessig. Derfor så ønsker vi å endre innstillingens punkt 3. For stasjonær virksomhet så er de viktigste tiltakene å redusere energiforbruket og gå over til fornybare energikilder. Kommunen har i dag 50 oljekjeller, som det har blitt nevnt her. Et av målene som foreslås er konvertering fra olje til fornybar energi i eksisterende større kommunale bygg innen 2015. Venstre mener at dette må gjelde alle eksisterende kommunale bygg og ikke bare større bygg, men vi ser at det kan være en utfordring å få til dette overalt innen 2015, så utfasingsåret kan eventuelt endres til 2017. Vi ønsker også å avvikle all bruk av fossil energi, og sikre oss at elektrisiteten kommer som kommunen forbruker er basert på fornybar energi, og foreslår derfor å kjøpe sertifisert fornybar elektrisitet, eller såkalt grønn strøm. Takk. Ja, det er neste taler. Larsen, Høyre, deretter Sørheim. Ordfører, jeg synes klimapanelet har gjort et flott stykke arbeid, og situasjonen er, som flere har sagt her, alvorlig, og vi har ikke råd til å tvile på om dette er menneskeskapt.
Selv er jeg skeptisk til for mye fokusering på elbiler. Jeg tviler på driftssikkerheten, særlig om vinteren. Og sommerbruk av elbiler er helt ok. Nå vinteren så er det stor sannsynlighet for at disse bilene går på såkalt skitten energi. En ting er at kullkraftverk produserer veldig mye CO2, men utvinningen av kull medfører utslipp av metangass. Og metangass er 21 ganger farligere enn CO2 for miljøet. Jeg forstår godt at det fokuseres mye på tradisjonelle biler som den store miljøsynderen. Alle bruker vi jo bil, og bil er et takknemlig offer i samfunnsdebatten. Administrasjonen har regnet ut at 85% av utslippene i Bærum kommer fra bil. Det er et tall som kan diskuteres i høyeste grad, slik jeg ser det. Men det er et uomtvistelig faktum at vi har intet gasskraftverk i fjæresteinene her i Bærum. Vi har veldig lite industri, og vi har ikke engang søppelforbrenning her. Men det er klart, bilen må ta sin del av utslippsansvaret. Det må bare settes i en viss proporsjon. Realiteten er at globalt så slipper bilene ut 13% av all miljøgasser. Og det vi må innse er at bilindustrien presenterer stadig nye biler med lavere utslipp, til dels dramatisk lavere utslipp. Bilindustrien er godt hjulpet av diverse EU-direktiv. Så jeg tror det kan lønne seg å se an innkjøp av store mengder elbiler i Bærum kommune til man ser hva som skjer. Vi hadde forleden dag klimaseminar for kommunestyret. Da var også bil fokusert voldsomt. Landbruk ble bare nevnt nærmest i en bisetning. Og nå skal jeg gjøre meg litt uvenner med bondelaget også. Huff, huff. Det er nemlig noe som heter rødt kjøtt. Det består av kjøtt fra storfe og gris. Og jeg har lest en del om det. Siste gang var i det bladet her, som fokuserer på at kjøttet er miljøversting. Og det blir ikke nevnt mye. Det vil jeg gjerne fokusere litt bitterann på. Jeg tror det var Paul McCartney som satte i gang noen forskere for å sammenligne en familie som kjører en stor amerikansk firehjulstrekker. De ble bedt om å spise kjøtt, rødt kjøtt, en gang i uken mindre. Ved utregningen av klimaregnskapet så viste det seg at de var mer miljøvennlige enn familien som kjørte en bitte liten hybridbil. Storfe tar 80% av planteproteinet for å produsere 60% kjøttprotein. Bilbruken må ned, men storfekjøtt er et av flere andre momenter vi må ta med. Takk. Sørheim Rødt. Derefter Bjerke. Vær så god, Sørheim. Takk, ordfører. Jeg tror at for noen, så noen på høyresiden synes det er ubehagelig å stemme ned klimaforslag. Og jeg mener også at det er, men jeg mener også at hvis vi hadde hatt et ekstraordinært møte om dette, så hadde vi i større grad klart å avsløre høyresiden når det gjelder hvor lite de egentlig er villige til å satse på klima. Og vi kunne også ha lagt press på høyresiden, slik at de som mener at denne planen er for svak, kunne hatt større mulighet til å stemme mer i vår retning. Men nok om det. Jeg ønsker å fremme forslag til endring av innstillingens punkt 1 og 3. Og når det gjelder punkt 1, så mener jeg at det heller bør stå at kommunestyret anser klimapanelets forslag om 20% reduksjon i utslippet av klimagasser fra 2008 til 2020 som en god start. Det synes jeg er fint om vi får inn. Og at dette målet bare kan nås om det lykkes å redusere bruken av privat bil. Og det som da kreves er bedre kollektivtransport og ingen ny utbygging av hovedveier. Og så er det da neste at det forutsetter at rådmannen kvalitetssikrer forslagene i HP, og at det deretter tas endelig stilling til prioritering av forslagene.
Og til punkt 3 så mener jeg at alle nyinnkjøp av biler til tjenestekjøring I kommunen skal være elbiler. Men det ikke dermed sagt at jeg ikke for en elbilpool. Takk. Ja. Hvem var det jeg annonserte? Jeg gjorde ingen, nei. Jo, Bjerke, jo. Ja, Bjerke. Det var det. Bjerke, FRP. Derefter Ålerud. Nei, det ikke noe problem. Det ordner seg. Takk, ordfører. Vi kommer til å gå, eller jeg kommer til å gå inn for innstillingen med ordførerens tilleggsforslag, hvis det sagt. Nå det kommet også på banen at rødt kjøtt skal slutte, at vi skal slutte å spise rødt kjøtt også. Og det bekymrer meg. Skal altså ikke bli... Ja, og det ikke mye å le av det, for jeg spiser mye av det. Men det han nevnte ikke sau. Jeg vet ikke om det også. Det ikke rødt kjøtt, nei. Det var enda godt. Men I denne klima, jeg jo også nummer 5 da, fra klimapanelet. Nå har jeg vært med på det, og jeg ser, og jeg har sagt, tatt forbehold om mange av tingene, sånn som vanskeligere parkeringsforhold. Påvirke ansatte til å slutte å kjøre bil, det betyr på norsk, som regel, høyere avgifter, eller større vanskeligheter med å bruke bilen. Det jeg helt imot. Det jeg vet, som kanskje kunne... Man kunne begynne med en gang, som vi også foreslo, som vi snakket om, I hvert fall med to av de ekspertene som var med oss I klimapanelet. Det var termofotografering for å etterisolere husene, for eksempel, som ville spare fyringsutgifter. Hvis den etterisolasjonen som man blåser inn, klima- og miljøvennlig. Skifte vinduer, mente man kunne spare kommunens fyringsutgifter med ca. 20% av fyringsutgiftene, altså. Og det noe man kunne begynne med faktisk med en gang. Og det vet vi har en virkning. Så kommer dette med fjernvarme. Det står bare fjernvarme. Fjernvarme ikke miljøvennlig det hvis det fyres med olje. Det finnes fjernvarmeanlegg som fyres med olje eller vanlig strøm, altså møkkete elektrisitet. Da ikke det noe hjelp I dag. Og bare si fjernvarme, det må være miljøvennlig fjernvarme. Mange av de tingene som vi har tatt opp også i klimapanelet, det har vi vedtatt I kommunen. Miljøriktig. Alle kommunens nybygg, de skal være miljøvennlig fyring. Riktig. Og det som jeg kanskje brenner for, nærmiljø, altså det gjelder jo her I Bærum, jo bekker og elvefar og sånn. Unnskyld. Det har vi også vedtatt, at ved ombygginger så skal bekkefar åpnes. Vi har kommet med forslag om å skille avløp over vann, for at det ikke skal bli flom hver gang det begynner å regne en liten skvett. Sånne ting det ligger allerede I vedtak og ting vi har gjort I kommunen lenge før vi kom inn I dette klimapanelet. Så står det elbiler. Jeg har bedt om et regnskap på elbiler. Ikke bare kjøringen nok miljøvennlig, men produksjon av elbiler, og ikke minst destruksjon av elbiler, hele regnskapet, fra A til Å. Hvor miljøvennlig det når vi skal destruere batteriene, for eksempel, eller skifte batteriene? Oi. Ja, oljefyrer til 5 millioner kroner. Jeg har jobbet med dette her. Jeg har aldri vært borte I en sånn oljefyr. Det må vel bety full renovering av også varmekilden, vil jeg håpe. Men da vil jeg gi meg. Takk. Ja. Jeg annonserte neste taler. Ålerud. 3 minutter. Vær så god, Ålerud. Arbeiderpartiet. Ja, ordfører. Under behandlingen I sektorutvalget Levekår ble tiltak nummer 1 om å etablere pol- og elbiler til tjenestekjøring nedstemt. Blant annet fordi ladestasjonene kunne levere strøm produsert av kullkraftverk I utlandet. Det har vi jo allerede hørt om I dag. Da ville bruken av elbil likevel ikke være klimavennlig fryktet flertallet. I Norge kommer rundt 99% av elektrisitetsproduksjonen fra vannkraft. Og til tross for mye eksport bør vi kunne regne med at I alle fall 65% av strømmen vi bruker I Norge fornybar. Utslippet fra elbiler vil derfor være meget beskjedent. Elbiler gir nok ikke svar alene på framtidens klimavennlige transportløsninger. Men I dag elbilen den beste løsningen vi har for miljøvennlig transport.
I dag kan produsentene levere små biler for persontransport og små lastebiler som egner seg for enklere transportoppgaver som vaktmestertjenester, kom på markedet i 2010. Ventetiden for dem som ønsker seg elbiler forventes å bli betydelig kortere allerede fra neste år, når nye produsenter og nye modeller kommer på markedet. Innen 2015 vil leveringssituasjonen for elbiler bli betydelig bedret, og mange nye modeller vil se dagens lys. Til neste år kommer elbiler på markedet med en rekkevidde på 15 mil. Elbilens styrke er lavt energiforbruk og en motor med høy virkningsgrad og utnytter tilgjengelig energi på en effektiv måte. Fremdriftssystemet kan ha en virkningsgrad fra batterier til nyttig bevegelse på ca. 85%. Elbiler har denne høye virkningsgraden innen det meste av sitt arbeidsområde, og kan sammenlignes med forbrenningsmotorer i personbiler, som på sitt beste har en virkningsgrad på mellom 30-35% for bensinmotorer og 40-45% for dieselmotorer. En kommune vi bør kunne sammenligne oss med er Trondheim. I 2007 utarbeidet kommunen rapporten «Hvordan redusere CO2-utslipp fra tjenestekjøring i Trondheim kommune med 40%». Rapporten omfatter en kartlegging av kommunens kjøretøy- og maskinpark og en rekke ambisiøse tiltak som krever at Trondheim kommune for alvor tar sats i miljøspørsmålet. Konklusjonen i rapporten er at det på kort sikt kan gjøres en hel del for å nå mål langt høyere enn sammenlignbare kommuner. Ifølge kommunen er det mulig å redusere CO2-utslippene med ca. 40% på kort sikt. I dag eier Trondheim kommune 30 elbiler. Spørsmålet er om ressurssterke Bærum kommune skal gjøre seg dårligere enn Trondheim. Også Bærum kommune bør på linje med andre kommuner ta miljøet på alvor og i størst mulig grad gå over til bruk av elbiler. Arbeiderpartiet ønsker derfor at energi- og klimapanelets tiltak 1 om å etablere pool av elbiler til tjenestekjøring tas opp til ny votering. Så har jeg levert et par forslag i den anledning, og vi skal ha gruppemøte, så vi tar stilling til de forslagene etter gruppemøtet og ser på det sammen med de andre forslagene som ligger. Takk. Videre på tallisten. Vi har da kommet et godt stykke nedover nu. Så jeg får Seljelid ikke hatt ordet forløpig hittil. Nei, vær så god, Seljelid Arbeiderpartiet. Derefter er det Elvenes. Jeg foreslår strekk satt under Seljelid. Ordfører, klimaplanen inneholder mange gode tiltak og blir et viktig verktøy i det videre arbeidet, og klimapanel og administrasjonen fortjener ros. Stor innsats for bedre klima er absolutt nødvendig, og hovedfokus må være målet om minst 20% reduksjon av CO2-utslipp innen 2020. Rådet er jo egentlig 50% innen 2050 for verden. Det krever tiltak både innen transport, stasjonær forbrenning, miljøvennlige innkjøpsrutiner, samspill med innbyggerne og næringsliv for å oppnå gevinster. Man må altså ha hånden på rattet hele tiden, tiden løper og isen smelter. Vann og avløp, sikring mot flom må også ivaretas, noe klimaseminaret tydelig viste. Konsekvensene hvis man ikke sikrer seg bedre vil bli dramatiske, og kommunens ansvar er stort og skader må unngås. Ordfører, jeg viser til mitt forslag. Arbeiderpartiet vil løfte fra noen fokusområder for å synliggjøre sentrale tiltak. Dessuten mener vi at kommunestyret bør gi klarsignal til rådmannen om gjennomføring av de tiltakene som kan løses innenfor ordinært budsjett. Det kan ikke være noen tvil om kommunestyrets styringssignaler her. Jeg tar opp forslaget fra Ålerud i formannskapet nytt punkt 6, litt endret. Og punktene 27 og 28 falt dessverre i levekår, men vi mener de er viktige. Og de øvrige har flertall, men vi anbefaler altså en fremheving for kommunens videre arbeid. Punkt 12, tiltak for utbedring av innfartsparkering, vil bidra til nødvendig reduksjon av bilkjøring. Her må det virkelig satses. Mange flere må reise kollektivt hvis ikke klima- og veisystem skal bryte sammen. Kommunen må installere miljøvennlig energi i nye bygg og boliger, jamfør forslag nå i kommunale boliger, da man har sjansen til å ha klimavennlig løsning fra dag 1, og det vil lønne seg, så her synes jeg rådmannen viser vei. Jeg ser også at flere har samme forslag som oss. Kommunal veiledning i for enuk fortjener fokus, og kommunen må spille på lag med innbyggerne, slik at de blir miljøbevisste og får den hjelp de trenger.
Ny belysningsteknologi, LED, gir redusert elforbruk og blir billigere strømeffektivitet. Dette vil vi også ha med. Utnytte gassen fra IC er et fremtidsrettet prosjekt for alternativ klimavennlig energi, som til vurdering i kommunen, men her må vi ha fokus på det. Å kartlegge alternative energikilder i Asker og Bærum fellesprosjekt med Asker kan gi viktig kunnskap om nye muligheter og for gode løsninger. Og det å kartlegge uønskede flammer på overvannsrør for sikring er forebyggende arbeid som viktig, og denne 1 million som Halvdan Skar nevnte må jo settes i produksjon. Det skremmende perspektiv på oversvømmelse og jordras. Det spås om store nedbørsmengder over lengre tidsrom av året. Sandvikselva og fjorden vil stige, hørte vi. Og Arbeiderpartiet foreslår derfor å fremheve tiltak 52, og samtidig sette fokus på dette med handlingsplan for vei og flom. Og til slutt, ordfører, bare for å avslutte, så ønsker vi altså nå en årlig rapport i før handlingsprogrammet, slik at kommunestyret kan ta stilling til dette. Og her har vi forvisning om at det mener også rådmannen. Vi synes det viktig å fremheve det. Takk. Strek er avsatt. Helvenes. Høyre 3 minutter, deretter Kvil. Ordfører, utfordringer i klimapolitikken, det være seg globalt eller lokalt, er jo selve kriseforståelsen, for konsekvenser av klimaendringen ligger flere generasjoner frem i tid. Det andre problemet er at klimaendringen, konsekvensene, flom, naturkatastrofer, sult, hungersnød, brekkasje av transportsystem og mulig havari av de kjente økonomiske systemene vi har i dag, skjer helt uavhengig av hvor forurensningskilden egentlig eksisterer. Verdenssamfunnet har inngått en solidaritetsavtale nærmest med seg selv om å forsøke å holde temperaturøkningen innenfor 2 grader. Olof Palme sa at politikk er å ville. Klimapolitikk er i hvert fall å forsøke å ville. Det vi nå forsøker i Bærum kommunestyre i kveld, det er å være lojal mot det klimaforliket som Stortinget inngikk i 2008. Statsministeren har sagt at man skal oppfylle Kyoto, man skal forsøke å overoppfylle Kyoto-avtalen. Og da har vi intet valg. Man kan si at det vi gjør, det er så lite, det har ingen betydning, men det er nettopp det som problemet i klimapolitikken, også globalt. Det hangen til å være gratis passasjer. Noen andre forurenser mer enn oss, de må gå foran, så skal vi komme etter. Jeg overbevist om at Bærum kommune kommer til å ta dette på alvor, med de muligheter og begrensninger som ligger i saken. Bærum kommune har hatt en rekke andre politiske områder der kommunen har ønsket å ha vært en foregangskommune og har klart det. Vi sitter ikke med alle svarene. Vi har stilt noen spørsmål, og vi har kommet med noen anbefalinger. Jeg vil takke først kommunestyret for at jeg fikk anledning til å lede det arbeidet her, som jeg synes har vært meget interessant. Jeg vil takke de som har deltatt i utvalget, ikke minst politikerne, og jeg vil takke administrasjonen som har laget et veldig godt saksgrunnlag. Dette er bare starten. Det er på en måte starten på starten. Dette må følges nøye opp, men paradokset i det hele, ordfører, er jo at der vi på en måte kan oppnå en høyest effekt, nærmere å skifte ut oljekjelene, 50 oljekjeler av 5 millioner per stykk, det er det som koster mest. Det vil ha en investeringskost på 250 millioner kroner, men det er også det som vil ha mest effekt. Det forteller også de økonomiske utfordringene vi står overfor. Til slutt, ordfører, takk for at jeg fikk lede arbeidet, og takk for kommunestyrets tilslutning til det som er lagt frem. Og da er det kommunestyret selv som må følge dette opp i praktisk politikk. Takk. Ja. Kvil, Arbeiderpartiet, 3 minutter. Deretter Bjerke. Ordfører, stort forbruk av varer gjennomsyrer samfunnet vi lever i. Denne utviklingen kan ikke vare evig, og jo før vi realiserer de utfordringene vi skaper med denne ukulturen, jo raskere vil vi kunne oppnå en bærekraftig et samfunn som ikke stjeler muligheten fra fremtidige generasjoner. Like viktig som forsering av tiltak for å endre den destruktive kursen forbrukskulturen har lagt samfunnet på, så forsering av folks holdninger og handlinger essensielle om vi skal lykkes. Uavhengig av hva man måtte mene om klimagassutslipp, så må alle kunne enes om at tiltak må gjennomføres for å forbedre miljøet vi lever i, enten det bilbruk i Bærum eller kullkraftverk i Kina.
Arbeiderpartiet støtter FNs klimapanels konklusjoner og mener at kommunens energi- og klimaplan med våre endringsforslag er et godt steg i riktig retning. Klimautfordringene er grenseløse og globale. Vi må bidra der vi kan. Noen konkrete tiltak har jeg tenkt å trekke fram. Et tiltak vi kan bidra med er reduksjon av avskoging av regnskog. Det er meningsløst at et land som Norge skal importere og produsere produkter laget av regnskogtømmer når vi har så mye tømmer selv som det kan brukes på en mer bærekraftig måte. Derfor er jeg glad for at vårt forslag om dette ved anbud ikke skal bruke tømmer fra regnskog ble enstemmig vedtatt i levekår og er en del av innstillingen. Kommunen viser med denne planen at den er villig til å bidra og ta del i samfunnsansvaret og legge til rette for generell reduksjon av energibruk og klimagassutslipp i Bærum. Rådmannen skriver i sin redegjørelse at en ambisjon er å opprette dialog og samarbeid med lokalt næringsliv og innbyggere for å redusere klimagassutslipp fra alle aktiviteter og virksomheter i kommunen. Innsamling og gjenvinning av plast og papir er bra og et viktig bidrag, men viktig er å redusere bruken av ressurser, også de som kan gjenvinnes. Det er ressurskrevende også gjenvinne, selv om det er mindre miljøfintlig enn alternativer vi heldigvis er på vei godt bort fra. En mulighet i den forbindelse er en reduksjon i bruken av plastikkposer og plast. Hvorfor er det sånn at man i andre europeiske land klarer å bruke bedre alternativer til plastikkposer, men ikke i Norge og Bærum? Dette bør det gjøres noe med, og derfor hvorfor ikke begynne med Bærum? Dette er også i tråd med det rådmannen skisserer om dialog og samarbeid med lokalt næringsliv. Å løse miljøutfordringen er et samfunnsansvar som vi vil løse eller mislykke sammen. Fordi alle vil bli berørt av endringene som vil kunne komme hvis ikke noe gjøres. Men belastningen vil bli ujevnt fordelt. Dette er også et spørsmål om å redusere fattigdom. Det vi kan bidra med her i denne sal er reduksjon av klimagassutslippene og ressursforbruk i vårt nærområde, i vår kommune. Det er tid for handling på alle områder. Vi kan vise at vi tar klimautfordringene på alvor gjennom vedtak. Muligheten til å realisere disse ambisjonene kommer i dag og i forbindelse med handlingsprogrambehandlingen i år og handlingsprogrambehandlinger i det neste år. Takk. Ja. Bjerke, FRP. 3 minutter. Strek er satt for lengst. Ja, takk, ordfører. Jeg ble nesten ferdig i forrige gang, men jeg holdt på med disse elbilene. Men jeg vil ha et regnskap fra ATO. Det er merkelig at det ikke går an å få et sånt regnskap. Ikke bare regnskap når man kjører per kilometer, men hvordan det produseres og hvordan det destrueres. Jeg prøvde en sånn elbil, for jeg føler meg i hvert fall forholdsvis miljøvennlig. Jeg har satt inn varmepumper i huset mitt, som er miljøvennlig, i hvert fall så langt vi vet i dag. Men altså, regnskapet kommer ikke før denne varmepumpa skal kastes, og hva det koster miljømiddelen. Når gassen kommer ut, for eksempel, hvordan de gjør det, for det er enkelte ting i de varmepumpene som ikke jeg vet. Men å få et regnskap på det, det er klin umulig. Og det er også med elbiler. Jeg har også vært på et anlegg nede i, eller, borte i Finland, som skulle være en bydel Arabia, hvor alt ble lagt opp miljøvennlig. Dobbel isolasjon, det var solcellepaneler på taket, og kloakken og gråvannet, det var skilt, sånn at man kunne ta varmen tilbake fra dusjer og så videre. Men noe regnskap på det, ikke mulig å få. Og jeg mistenker at det enten er så dyrt, eller at det ikke har noen miljøbesparelser overhovedet. Så har jeg ble litt opplyst om disse oljefyrene til 5 millioner kroner. Det er jo ikke bare oljefyren, forstår jeg, men det også gjelder hele varmesystemet. Men da burde det også stå det, ikke bare å skifte oljefyr til 5 millioner kroner. Det henger liksom ikke på greip. Jeg har aldri vært borte i en sånn oljefyr. Men hvis man skifter hele systemet, så forstår jeg det bedre. Da må man si det. Og så er det en ting som vi kan gjøre. Når jeg var rørlegger, så i gamle dager så kjøpte jeg hele pakker med pakninger. 100 pakninger i en pakke. Nå får jeg ikke det lenger. Jeg får én pakning som kanskje koster 50 øre. Med en svær plast- og papppakning. Jeg er sikker på det at innpakningen koster dobbelt så mye som den varen jeg trenger. Og hvis du er litt bevisst på det, sier at det vil vi ikke ha. Da er vi miljøvennlig. Og da gjør vi noe med det. Ja. Det er det da. Takk skal du ha. Ja. Kanskje det var en virkelig god oppfordring. I likhet med alle de andre utmerkede forslagene. Når du da skal votere, så... Du steinte etter strek, sier jeg var redd. Jeg steinte på for lenge på strek. Gjorde du det? Det er meg som har tatt feil, da. Har jeg sett feil der, da? Ja. Sorry. Du er jo...
ekstremt ærlig, vet jeg, så det... Vær så god, Sævareid. Takk, ordfører, det var pent sagt. Jeg begynte å bli engstelig her. Det for meg kanskje det aller viktigste å stemme for det meste i dag. Fordi det noe med å komme i gang med konkret handling. Jeg ikke noen ekspert på hvor mye en oljefyr koster. Jeg synes også kanskje 5 millioner var drøyt, men jeg skal ikke kvarulere på det, fordi at dette langt utenfor mitt kompetanseområde. Det jeg vet at med en varmeveksler som går på vann til vann, altså borret ned i jorden, så får vi en energibesparing på over 80%. Det vil si at vi kan ikke bare snakke om utgifter, vi må også snakke om reelle besparelser på fyringsutgiftene våre. Vi må trekke de fra utgiftene når det gjelder dette her. Og dermed så blir ikke utgiftene i den størrelseorden vi har forelagt det her sånn. Derfor vil en fokusering på utskiftning av oljefyrer i alle kommunale bygg være en viktig oppgave å starte. Vel, kanskje ikke vi klarer alle første året, eller andre året, men det viktig å komme i gang, og derfor det viktig å synliggjøre det i denne planen. Og det viktig å synliggjøre i denne planen at det skal ikke kunne bygges et eneste nytt bygg i denne kommunen som baserer seg på en oljefyr eller en panelovn, for det en energisløsende, og det en miljøskadelig måte å varme opp hus på. Kan være at vi kommer opp i tilfelle hvor noen skal bygge på 3 kvadratmeter på huset sitt, og dermed kanskje kan eventuelt få en ekstra utgift på 15 000 for en luft-til-luft-varmepumpe. Vi kan muligens vurdere en dispensasjonssøknad der, men det i så fall et fryktelig dårlig argument for å ikke å opprettholde et krav om miljøvennlig oppvarming i alle nye boliger i kommunen. Takk. Ja. Da har vi kommet hit en 10 minutter. Det tilstrekkelig? Med sikte på litt samordning. Jeg må prøve litt veiledende. Jeg setter veldig pris på samordning, for det så likelydende her. Forslag. Men jeg vil gi litt veiledning. Jeg ber om at kommunestyrets partier, kommunestyrepresentanter ekstraordinært velvilje når det kommer til votering av enkeltforhold. For enhver votering som fører til at man av usikkerhet ikke fører at man kan stemme for det, blir fort utlagt til at man imot det. Mens man i virkeligheten for det hvis man visste, et cetera, et cetera. Men jeg vet samtidig at de viktigste punktene det ikke mulig å oversende til formannskapet, man vil markere noe der. Mens jeg hadde håpet at man kunne i alle fall på hovedpunktene i innstillingen forholde seg til den og med de varianter som her, og så for øvrig da oversende alle forslag som går på klimapanelets ulike punkter, de 67. Til formannskapet. Så at formannskapet kunne sortere dem. Men at man hadde en innstilling fra kommunestyret som da i utgangspunktet sier at man tar klimapanelets forslag innover seg, og så det som har skjedd foruten. Men, og særlig rådmannens da redegjørelse, men at man da avstår fra å votere over hvert enkelt av de 67 punktene. For det nemlig slik at stemmer man over 4 av 67, så har man implicit stemt over alle de øvrige. Og jeg undrer meg på om kommunestyrets medlemmer føler at de har full oversikt over de 67 punktene. For å være helt ærlig. Og derfor vil jeg anbefale en fremgangsmåte. Man får dette som hovedpunktene, altså forslag til vedtak, punkt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hva det måtte være, votere over det. For øvrig oversendelse av alle forslag som da knyttet direkte til punktene i klimapanelets opplisting. Det betyr at der for eksempel man plukker ut et og annet av klimapanelets enkeltpunkter og gjør det til et hovedpunkt, ikke bare viser til det, men gjør det til et hovedpunkt, som punkt nummer 6 i innstillingen, der bør man flytte det tilbake igjen og la det være en del av punktene i klimapanelet, eller lave et eget punkt av det.
det en smule veiledning, for man skjønte noe av dette. Nei, det gjorde man selvfølgelig ikke. Man håper jo at gruppelederen ordner det. Men vi skal få dette til. Jeg har nemlig ett mål. Og det at det må ikke komme ut av denne sal at her en masse klimauvennlige partier. Noen forsøker å gjøre det. Det blir ikke noe skikkelig. Ja, det administrasjonen skal jobbe med disse sakene. Og jeg skal ikke si som andre har sagt, at det har pratet mye, men her har kommet veldig mange konkrete på bordet nå. Og det bør skapes en bredest mulig basis for administrasjonens arbeid med disse sakene. Det mitt håp. Men pause for samordning. Møtes igjen klokken... Ja, det liksom... Ja, vi sier klokken 21.55. 21.55 møter jeg midlertidig evig. 21.55... Hva skal du ha gruppemøte? Rødnes? Ja. Høyre møtes da i B105, er ikke det? 105? Ja, på denne korridoren. Høyre, B105. Arbeiderpartiet har anvist sitt grupperom. Formannskapssalen, er ikke det? Jo, jo. Ja, ja, ja.
takker for grundig arbeid i pausen med sikte på samordning. Jeg vet at så vel Lille Olsen som Skar som Steffensen ønsker å si veldig kort hva man har kommet sammen om. Så hører jeg gjerne Lille Olsen først. Der til Skar. Og der til Steffensen. Ja, takk ordfører. Venstres gruppe var veldig enig i de resonemangene som ordføreren tok før vi gikk til pause, om at det omgjøre ikke få for mange enkeltiltak nedstemt, og at det bedre at de oversendes. Det noen punkter som vi vil opprettholde, og det gjelder jeg tar utgangspunkt i vårt forslag her nå. Det gjelder vårt forslag til vedtak nummer 1, som gjelder formannskapets innstilling punkt 3, endring der. Og der har vi fått med, der Arbeiderpartiet, Venstre og Høyre enige om å fremme det forslaget sammen, og det Arbeiderpartiet trekker da Aalruds tilsvarende forslag. Videre så det punkt 2. Der hadde Arbeiderpartiet et forslag som var ganske likt vårt, og vi syr disse to forslagene sammen. Og der blir det et forslag som også Arbeiderpartiet, Venstre og Høyre som kommer... Det var årlig. Ja. Ja. Viktig. Ja. De resterende av våre forslag, 3, 4 og 5, foreslår vi oversendt. Var det greit? Takk. Skar. Ordfører, det ikke så veldig mye mer å legge til det. Vi er forberedt på å votere over hvert enkelt forslag, slik som det lagt fram fra de forskjellige partiene. Men vi tror det fornuftig å oversende til formannskapet, og der kommer vi til å gå inn for at de aller fleste blir behandlet, med noen unntak. Når det gjelder SVs forslag, så tror vi at klimapanelet egentlig var tenkt å fungere som de andre utvalgene. I valgperioden. Så hvis det oversendes, så i hvert fall det er min forståelse av det. Og de par andre forslagene, det med hvert annet år, det håpet jeg kanskje at SV ville trekke hvis, ja. I stedet for å komme til votering. Og alle opprinnelige forslag fra klimapanelet, det foreligger jo ikke fra innstillingen. Men når vi foreslår å ta opp punkt 3 spesielt, så det fordi det altså i innstillingen omtalt spesielt dette med elbiler. Da må vi ha et alternativ til det. Men for øvrig så går vi inn for å oversende til formannskapet, slik som Lille Olsen sa for sin del. Takk, Sevareid. Mette Steffensen. Til voteringen. Takk, ordfører. SV har ikke noe problem med at vi forholder oss til oversendelse. Det faktisk debatten i handlingsprogrammet som kommer til å avgjøre det mesteparten av det vi kommer til å stå framfor likevel. Hvorvidt vi stemmer over klimapanelets eller fortsettelse eller ikke, ikke det viktigste for meg. Det viktigste at klimapanelet faktisk fortsetter jobben sin, for de har bare så vidt begynt og har en viktig jobb. Så hvis det en forståelse for at de egentlig skal det, for jeg tror det litt usikkerhet i salen om klimapanelet faktisk skal fortsette, eller om de, eller hvordan dette og at i hvert fall at denne salen kommer til å fortsette å diskutere klima, også veldig maktpåliggende. Om det blir ivaretatt uten å stemme over SVs forslag, det greit, så lenge debatten blir der, og så lenge klimapanelet opprettholdes, så vi fornøyde. Takk. Men altså, vi har kommet dit til at vi må nok ta standpunkter hvorvidt et slik panel skal fortsette eller nei. Dette jo en realitet organisatorisk art. Men om man da oversender det, så er ikke det ensbetydende med annet enn at det står da formannskapet fritt og gjør noe med det. Jeg ville da anbefalt at man noterte over det, så man kommer over i vanlig saksgang her i Bergen kommune. Ja. Men det noe min personlige oppfatning. Jeg ikke imot klimapanelet, men jeg har mye for saksgang. Når det gjelder politisk behandling av hvert annet år, så bortfaller jo det, for Skars blir hvert år. Og opprinnelige forslagene fra klimapanelet, samtlige, foreslår jeg da i tråd med dette oversendt. Og så foreslår at man voterer jo SVs punkt 2.
Og så kunne vi begynne da. Nei, Steffensen, ja. Jeg har aldri glemt Steffensen, jeg vet det. Den er så ikke. Ja, sørger jeg for det. Ja. Ordfører, når det gjelder oss, så vil vi støtte ordførerens forslag, altså dette avsnittet, det første avsnittet. Men vi vil også samtidig ha med avsnitt 1 i innstillingen, for det beskriver litt at denne saken er rimelig komplisert, og at vi trenger nærmere veiledning og innhold med hensyn til kostnader og sånn, og vil se på dette i forbindelse med handlingsprogrammet. Derfor føler vi det er viktig. Sånn at jeg foreslår at det da ordførens forslag kommer først, og så blir det som er nummer 1 her annet avsnitt i punkt 1. Ellers så går vi for punkt 2 og 3 og 4 sånn som det står, og så er det for så vidt helt greit at punkt 5 bortfaller. Og så er jeg veldig glad for at ordføreren mener at vi skal ta en avstemming på punkt 2 i SVs forslag, for det diskuterte vi hos oss og har funnet ut at det er kjempeviktig å ta stilling til det nå, og da kan jeg bare signalisere at vi er imot det. Og at punkt 3 oversendes, det forstod jeg allerede var tatt opp. Takk. Utmerket. Vi kan jo da begynne med votering. Glad Sørheim. Sørheim har et punkt 1 og et punkt 3, og så er det for øvrig punkter som knytter seg til klimapanelets opprinnelige punkter, og det som jeg sa vil jeg altså foreslå oversendt. Men når det gjelder punktet 1, så er det flere formuleringer. Det er det jeg har fremmet, det er det som er opprinnelig innstillingen. Det er de tre variantene som nå foreligger i innstillingen, det jeg har fremmet, og kombinasjonen av de to på Sørheims. Andre alternativer foreligger ikke. Så kan vi ta Sørheims punkt 1. Hvor mange støtter det? De som støtter det avgir stemmetegn og trykker på pluss. Det voteres når det begynner å blinke. Pluss de som støtter, de andre rører ingenting. Så får vi se om vi får opp mute på her. Kan vi få opp den der også? Ja, der kom den. Vi har fått en stemme, ikke bifalt. Så har vi, kan vi ta hans med en gang, ikke bla frem og tilbake. Ta hans punkt nummer 3, forandringen der. Kan vi foreslå det oversendt, Sørheim? For det, her kommer vi videre til andre punkter 3 som vi tilfredsstiller ditt. Sørheims punkt 3 oversendes. De resterende punktene 1 til 67 og følgende vedtak, de oversendes. Enstemmig oversendt. Da går jeg nå videre til SV. Hvor vi tar punktet 1, som da... Man har ikke rotet her nå. Punktet 1, som er at alle punkter skal tas under vurdering, men noen motsetter seg oversendelse av det. Enstemmig oversendt. Så kommer vi til dette med klimapanelet. Hvorvidt det skal ha et mandat som er utvidet, eller i realiteten avvikles jo med dagens behandling, for nå overtar de ordinære organer. Der er det fremt av forslag om at det skal utvides 4 år, og de som støtter det, ny votering, de som støtter det, da har vi stemmetegn med å trykke på pluss, det voteres. De som støtter SVs forslag på dette punkt, om klimapanelets fortsatte eksistens, det var ikke nødvendig å stemme mot. Så den som har trykket på minus her, må være vennlig å trykke på pluss igjen. Hvem er det? Ja, se det. Da fikk vi det rettet. Så enkelt var det. 15 stemmer er ikke bifalt, altså SVs punkt 2. SVs punkt 3, det bortfaller til fordel for det fellesforslaget som de er med på, om årlig. Som nå Venstre, Arbeiderpartiet og Høyre har. Da er vi ferdig med SV. Så har vi kommet til, det blir jo da Venstre. Vi må ta utgangspunkt i her, og Arbeiderpartiet selvfølgelig. Hvor punktet 1, når det gjelder punktet 3 i innstillingen, skal endres. Og dette med årlig, det er det vi skal ta standpunkt til. Resten av Venstres foreslås oversendt. Og det er da et fellesforslag nå, det som heter Venstre 1
av Venstre 2, av Høyre, Venstre, Arbeiderpartiet og SV. Det flere som vil være med? Pensionistpartiet? Flere som vil være med? Rett. Voteres. De som da... Skal vi ta en post... Nei, de som da stemmer mot punktene 1 og 2 under Venstre, som nå felles forslag, de som stemmer mot, trykker minus. De andre trykker ingenting. De som stemmer mot. Mot. Mot 1. Nei, mot. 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 Mot 8. Det skulle bli riktig. Hva? Må bare si fra hvis de ikke fornøyd med... Kan noen bestemme seg? Bare veldig misfornøyd, si fra. Ja. Ny votering. Nei. Det resultatet du ikke fornøyd med. Da har vi kommet til Selgerid Arbeiderpartiet. Der er det noe der skar? Nei, nå. Oversendes. Noen som vil motsette seg oversendelse av Selgerids forslag. Enstemmig oversendt. Ålerud. Gjenstår det noe hos Ålerud nå? Slik at det er tatt høyde for det, er det ikke det? Men vil Ålerud ha det oversendt, så skal vi sortere ut i formannskapet, hvis du vil ha det oversendt. Når vi har det siste punktet mitt, så ble vi enige om at det skulle tenkes for å være identisk. Det er jo det. Men jeg vil gjerne stryke første rundt i den innstillingen. Nei, det er borte det. Det er borte det. Det er borte. Det er borte. Det er borte. Så har vi kommet til Elvenes, hvor Elvenes da, sånn og sånn, bør oversendes. Nå motsetter seg det. Enstemmig oversendt. Vi har 50 til stede, eller 51. 50, ja. Så har jeg da fremmet en endring til innstillingens punkt 1. Jeg har underforstått at man slutter opp om den, men så kommer også den opprinnelige, skal få den også. Hvor mange stemmer? Ny votering. Hvor mange stemmer mot endret punkt 1 i innstillingen, slik jeg har formulert den? Hvor mange stemmer mot min formulering? De avgir stemmet her, men jeg trykker på minus. Det skulle da bli enstemmig etter hva jeg kan forstå. Nå tester vi det. Det ble det. 50. Og så kommer da innstillingens opprinnelige punkt 1. Hvor mange støtter innstillingens punkt 1 som et tillegg til det som nå er vedtatt? De avgir stemmet her, men jeg trykker på pluss. 2, 6, man ser hvem det er. Media og alle kan følge godt med. Følge gruppelederen der. 8. Det er ikke bifalt. Så har vi innstillingens punkter 2, 3 og 4. Er de bortfalt? 3 er bortfalt. 2 og 4. 3 er bortfalt. Da er det 2 og 4. Noe som stemmer mot innstillingens punkt 2 og 4, i lyset av det som nå har skjedd, noteres. De som stemmer imot trykker minus. Enstemmig. Jeg har foreslått innstillingens punkt 5 bortfaller. Er noen uenige i det? Det er enstemmig. Vi har gått gjennom voteringene. Voilà. Hjertelig takk. Hjertelig takk. Veldig bra. Fin debatt. Bra meningsutveksling. Skikkelig bra. Nei, jeg må være litt forsiktig. Den går jo dønn ut her. Prøv å ta den veien. Nei, men det blir det. Men du er så nærmest. Skal vi se. Jeg har kommet til. Jeg hadde regnet med å bli ferdig til halv 11 i dag. Jeg hadde det. Men det er jo altså helsemeldingen. Vi har jo hatt helsemeldingen. Vi behandler den. Vi behandler den. Avsetter 3 kvarter til den, maksimalt. Disse suppleringsvalgene tar ingen tid. Maksimalt. Er det innforstått? Vanligvis er vi avbryter klokken 23. Har man innforstått og begrenser seg på helsemeldingen da til det? Enstemmighet. 3 kvarters behandling, maksimalt. Vanlig taletid. Sektorutvalgs levekår. Første taler, vær så god. Skal jeg
Nei, bistand. Nå går vel fort for meg her. I mellomtiden så refererer jeg da helsemeldingens innstilling. Vedtas som grunnlag for videre utvikling av Bærum kommunens helsetjenester. Følges opp med konkrete forslag i handlingsprogrammet i sett i forhold til utfordringen i kommunehelsetjenesten her under samhandlingsreformen. Det en enstemmig innstilling fra formannskapet. Og vær så god, bistand og omsorg. Takk for det, ordfører. Det sent på kvelden, og nå hadde jeg lyst til å innlede med å begynne å synge Kine Hellebuss, det handler om å leve. Men jeg har altså ikke stemme til det, så det kan jeg ikke. Men jeg har lyst til å begynne med å si at denne helsemeldingen har et verdifundament. Og det at god psykisk og fysisk helse handler om å ha noe å leve av, leve i og leve for. Og hvorfor står dette i en helsemelding? Litt sjeldne formuleringer, vil jeg si, i et politisk dokument, men de jeg stolt av. Takk til rådmann, takk til administrasjon som har sittet og fulgt temaseminarene i bistand og omsorg om helsemeldingen. For det gikk over flere møter, og hver gang så kom vi tilbake til dette som hadde med sosial tilhørighet å gjøre, følelsen av å mestre og følelsen av å bli sett som viktige kriterier for å ha det godt i livet. Og derfor det så gledelig for bistand og omsorgsmedlemmer at vi kjenner igjen ord og vendinger fra de diskusjonene vi hadde i utvalget på flere områder. Takk, rådmann, for det. Når vi snakker om å ha noe å leve av, å leve i og leve for, ja, da skjønner vi at dette handler så mye mer enn om bare det fagfeltet bistand og omsorg. Det handler om de beslutninger alle utvalgene gjør i Bærum. Alle sektorutvalgene. Planutvalget også. Det handler om fysisk utforming av våre nærmiljøer. Det handler om grønne lunger. Det handler om tilrettelegging av sammenhengende turveinett i Bærum. Det handler om barnehavene våre, god kvalitet på personalet. Det handler om antimobbekampanjer i skolesammenheng. Det handler om gode verdier som går på inkludering og mangfold og det å sette pris på forskjellighet, toleranse og respekt for de samme verdiene. Vi var så heldige og hadde Nils Wisløff her tidligere i dag. Han var inne på noe av det samme. For når vi diskuterer og definerer helsebegrepet på denne vide måten, så skjønner vi at forebyggingsperspektivet også like vidt. Vi har et stort handlingsrom på dette viktige området. REF samhandlingsreformen. Og jeg stolt av at vi i Bærum kommune allerede nå kan krysse av på viktige områder når det gjelder forebygging. Jeg tenker spesielt på psykisk helsetjeneste barn og unge, med over 10 psykologer samlet der. Et lavterskeltilbud som helt uten sidestykke. Vi har Bjørnegård psykosociale senter, som et annet godt eksempel. Vi har Gartenveien barnehave, et tilbud for multifunksjonshemmede barn. Men der det også spesialisttjenesten langt inne. Det får meg også til å tenke på viktigheten av samhandling på tvers av forvaltningsnivåene og mellom de ulike tjenestestedene i Bærum kommune. Der tiden i ferd med å være helt utrent. Du kommer tilbake. Vi går videre. Måmån Fremskrittspartiet. Derefter Nattvik. Du får fullt gjennomslag for alle vedtakene. Ja, ordfører, jeg må jo si jeg kan slutte meg i min helhet til den helhetlige fremstillingen som nå ble gitt av utvalgsleder, så jeg skal ikke bruke min korte tid til å gjenta det en gang til. Men jeg har lyst til å trekke opp det mer alvorlige bakteppet som alle landets kommuner i på denne bistand- og omsorgssektoren.
Det har vært fremmet forslag om at investeringstilskuddet skal økes for å realisere ønsket om sykehjemsplasser fra 600 til 800 000. Det har blitt nedstemt. Det har vært lagt frem forslag om 5 000 nye sykehjemsplasser, på tross av at behovet 12 000. I Soria Moria 2 så står det at det 12 000 årsverk som skal inn, men det jo for i Soria Moria jo det fra 2008 til 2015, og 6 000, altså halvparten, allerede tatt ut, og bare halvparten går til eldreomsorg. Det andre går til andre typer pleier og omsorg. Så vi står egentlig med en nasjonal plan og bakteppe som skal dimensjonere statens hjelp til oss for å få realisert våre gode visjoner og ambisjoner på tvers av partiskillene. 500 årsverk per år fram til 2015. Dette kommer ikke til å holde. Dette kommer til å bli den sektoren som sprekker, så det suser hvis ikke man gjør noe radikalt på nasjonalt nivå. Så være positiv da, de siste to minuttene. Dette med seniorsenteren er viktig, og det mange som har fått innspill om at det behov for, og Velle har tatt initiativ om et ekstra seniorsenter i Sandvika. Det positivt og viktig for de eldre i vår kommune. Professor Arne Holte, direktøren på Folkehelseinstituttet, har påpekt idrettens betydning. Vi har altså 120 idrettslag, 48 000 medlemmer. Det ganske stor del av befolkningen som knyttet opp til det, og det en viktig del av det forebyggende arbeidet. Det står også da, som dere ser på grønn del, som en viktig del av satsingen. Dette med psykiske lidelser, der er det en opptrappingsplan som nå går ut. Først i 1.09 er den avsluttet. Og de øremerkede tilskudd ikke lenger inne. Jeg veldig bekymret for også å være, som Vinje sier, man må være litt kritisk hvis du skal ha noe framgang i disse analysene. Jeg redd for at når man ikke øremerker det til psykiatri, så kommer vi også der til å komme til kort. For vi i kommunesektoren avhengig av at staten rause med denne sektoren som vi nå snakker om i kveld. Og så til slutt, rus. En langsiktig forutsigbar finansiering av kanskje den mest utsatte og sårbare gruppen vi kan tenke oss, våre medmennesker i lokalsamfunnet, de som avhengige av stoffer og medikamenter. Her det en handlingsplan for yrkesrettet rehabilitering, som ville kunne være veldig viktig å få disse menneskene tilbake til et normalt arbeidsliv. Og det representerer da det femte prioriteten, og hvor alle partiene som dere ser stod sammen om disse fem hovedprioritetene. Og det lovende og positivt for arbeidet i kommunen. Takk. Takk. Nattvig, Arbeiderpartiet, 3 minutter. Og derefter Storli. Ordfører, Arbeiderpartiet glade for helsemeldingen. Den peker på viktige utfordringer. Og det vårt håp at bevissthet omkring disse utfordringene vil gjøre kommunen i enda bedre stand til å takle dem på en god måte for innbyggerne våre. Vi også glade over at denne meldingen så tydelig løfter opp noen grupper som trenger spesiell fokus. En av disse gruppene flyktninger. Heldigvis blir de aller fleste flyktninger som kommer til Norge raskt integrerte. De lærer seg norsk, de finner seg jobb og blir verdifulle bidragsytere og deltakere i samfunnet vårt. Men mange flyktninger har gjennomlevd ting som de færreste etniske nordmenn kan forestille seg. Og hele 15% av de som kommer til Norge regner man med traumatiserte. Norsk helsevesen har begrenset krigserfaring og kommer ofte til kort i møte med flyktninger. Vi må heller ikke glemme at det å være flyktning og være en fremmed i en ny kultur, der man må rykke tilbake til start og lære alt på nytt, i seg selv kan virke traumatiserende. Å nå den delen av flyktningebefolkningen som trenger det mest, derfor både viktig og krevende. Å inneha kompetanse for å identifisere behandlingsmåter og løsninger som fungerer i forhold til den enkelte, en annen stor utfordring. Og vi har vært derfor veldig glade for at dette fremhevet som en egen del i meldingen. Ordfører, over 80 ikke for pyser, sier min partifelle Peter Hjort. Og at ting som baller på seg for dem som over 80 antall legemidler. På det verste kan bivirkningene av alle de forskjellige legemidlene være vel så ille å takle som selve det de må ta legemidlene for.
Vi i Arbeiderpartiet nærer et intenst ønske om at det i kommunen vår skal finne sted regelmessig farmasøytassisterte legemiddelgjennomganger for våre eldre. For at disse skal slippe å lide unødig som følge av over, under eller feilmedisinering. Til slutt, ordfører, vil jeg fremheve viktigheten av forebygging og rehabilitering. Det har vi snakket mye om før i dag også. Området som vi i Arbeiderpartiet repeterende har fremmet i handlingsplanbehandlingene opp gjennom årenes løp. Og vi er veldig glade for fokuset helsemeldingen har på dette, og vi ser frem til samarbeid med posisjonen i kommende handlingsplanbehandling. For vi vet jo alle innerst inne at forebygging ikke bare unngår lidelser for den enkelte, men det er faktisk også lønnsomt, om så i et generasjonsperspektiv. Arbeiderpartiet har fremmet 14 forslag til helsemeldingen som har fulgt saken. Vi håper alle i denne sal har lest og verdsatt disse forslagene, og vi lover å komme tilbake til dem ved passende anledninger i nær fremtid. Takk. Bra, takk skal du ha. Storli, deretter Asklund. Å ja, ja vel, det rangordningen. Ok, jeg tenkte... Jeg tenkte hun hadde ikke hatt ordet før, nemlig. Ja, gentlemen, greit. Storli, deretter Asklund. Ja, takk, ordfører. På side 603 framgår det at Pensionistpartiet som eneste parti i Biom stemte mot et fellesforslag som lyder, jeg siterer, for å unngå fragmentering av helsetilbudet, bes rådmannen legge vekk arbeidet med helsestasjon for eldre. Sitat slutt. Man vil straks spørre seg hvor mye arbeid med egen helsestasjon for eldre skal man per dags dato legge vekk. Det framgår ikke noe sted i helsemeldingen. Dette blir et uklart pålegg, og det som er sagt uklart, er uklart tenkt. Vi stemte altså imot av den grunnen at det var uklart det som stod der. Det vi i dag vet er at eldre mennesker ofte får et kompleks av plager, uhelbredelige sykdommer som man kan leve med så fremt man får den medisinske hjelp som er mulig. Det blir flere slike plager jo eldre man blir. Vi snakker om geriatri, og vi har få geriatrikere i Norge. Jeg har hørt tallet 6. I Sverige skal det være 600. Det er mange som har uttalt seg om helsemeldingen. Eldrerådet har kommet med en uttalelse på 4 sider, og rådet tar med alt mulig. Blant annet er det et avsnitt om barn og unge. Begrunnelsen er, jeg siterer, ungdom som faller utenfor ender ofte i en vanskelig alderdom. Sitat slutt. Vel, det kan være riktig, men bør denne antagelse eller påstand tas med her? Jeg har vært medlem i Eldrerådet i Akershus og Eldrerådet i Bærum, og det er mange eldrerådsmedlemmer som har en tendens til å utvide sitt ansvarsområde, slik at nærmest hele verdensordningen må med. Vi må ikke glemme at Eldrerådets viktigste oppgave er å ta seg av nåværende eldres ve og vel. Eldrerådet legger helt riktig stor vekt på fastlegenes rolle, men det er lite realistisk å be om at, jeg siterer, alle eldre som er 75 pluss bør ha en årlig samtale med sin fastlege på inntil en hel time. Videre skal fastlegen måtte reise på sykebesøk. Det må videre bli lettere å sende inn klager. Sitat slutt. Vel, dette er bra, men vi må ikke glemme at de aller fleste under 75 pluss har en god alderdom. Et lite mindretall av alderspensjonister har mange plager, og en egen eldrestasjon for eldre vil etter Pensjonistpartiets mening da være et positivt bidrag. Arbeiderpartiets kommunestyregruppe, de har hele 6 sider, og det er ikke grenser for hvilke tiltak de foreslår, men jeg spør meg selv, er det realisme i dette her? Og det er det jeg savner i denne innstillingen.
Det må være mer realistisk, eller så må vi alle sammen utdanne oss til leger. Takk. Nei, jeg var litt generøs med Storli. Han skjønner hvorfor. Asklund. Deretter Vartman Mo. Asklund, SV. Ordfører, det var slik når denne meldingen ble endelig behandlet i sektorutvalget, at vi fikk et forfall fra vår faste representant på kort varsel, og hadde derfor ikke mulighet til å få møtt. Så jeg ønsker derfor informere om at vi støtter, på samme måte som vi gjorde formannskapet, fellesforslagene. Og vi takker administrasjonen for meldingen. Jeg ønsker å si litt om tidlig innsats og forebygging. For både enkeltindividet og samfunnet så kan mye, både når det gjelder lidelser for den enkelte og kostnader for samfunnet, unngås ved å sette inn tidlig innsats og forebygging. Og det handler om hvor mye vi ønsker å sette inn i forhold til å få utjevnet uønskede ulikheter i samfunnet. Og hvis vi går til side 14 i meldingen, helsestatus og utviklingstrekk, så har vi en del tall for Bærum. Og under 3.1 Bærumsbefolkningen, så viser det at det er også forskjeller i forhold til helse og dødelighet, avhengig av hvor man bor i Bærum. Det står at det er mindre tydelig enn i Oslo, hvor det er et klart øst-vest-skille, hvor folk på vestkanten lever i gjennomsnittet, i hvert fall for menn, tror jeg, 10 år lenger enn på østkanten. Men dette handler om samfunnshelse, og det handler om systembetingelser. Og jeg synes at det, og SV synes at disse tallene de er såpass urovekkende at her må man prøve å sette inn støta og få utjevnet fra Bærum kommunens side. Individet har selvsagt også et ansvar for sin egen helse, men det er nok en del ting på systemnivå som her må ses nøye på, og at kommunen bidrar til å utjevne uønskede forskjeller. På side 16 så står det om frafall i videregående skole, at den bare er på 2,5%. Og selv om det gjelder studiespesialiserende retning, altså allmennfag tidligere, så virker det som et veldig lavt tall. Og for yrkesfag så er jeg stygt redd for at det er høyere. Akershus fylkeskommune, som jo er skoleeier av videregående skoler, har behandlet mye saker om frafall og forskningsprosjekter. Og disse tallene de virker lave. Ok, Vestregionen ligger sikkert lavere enn for de andre regionene i fylket, men allikevel. Og man skal ikke se seg fornøyd med at det er så lavt frafall heller, fordi at målet er at ingen skal falle fra videregående skole. Målet er at alle skal fullføre videregående skole. Og selv om ikke kommunen er skoleeier, så legger vi grunnlaget i grunnskolen, og der har vi et ansvar. Takk. Mortmann Mo, Arbeiderpartiet. Deretter Udnes. Ordfører, det er en milepæl vi nå forhåpentligvis får på plass med en egen helsemelding, og det er all grunn til å takke rådmannen og hennes stab for stor og god innsats. Tusen takk. Nå skal meldingen omsettes i praktisk handling til beste for kommunens innbyggere, og vi i Arbeiderpartiet er derfor veldig glad for at flere av våre konkrete forslag er munnet ut i fellesforslag i prosessen som vi har vært igjennom i utvalg for bistand og omsorg. Og vi håper at vi kan fortsette det gode tverrpolitiske samarbeidet om helsepolitikken fremover. Når det gjelder de eldres behov på helse- og velferdsområdet, er det mange ting å gripe fatt i. I dette innlegget vil jeg fokusere på legemiddelbehandling. Mange eldre har sykdommer og plager som gjør at de har behov for og nytte av en rekke ulike legemidler, men legemiddelbehandling er ikke risikofritt, og de eldre er særlig utsatt.
Helsetilsynet skriver i sin rapport fra 2008 under kapittel om tilsyn med legemiddelbehandling i sykehjem at, citat, en stor andel av legemiddelrelaterte problemer kan unngås dersom den enkelte pasients totale legemiddelbruk regelmessig og systematisk blir gjennomgått og justert. På bakgrunn av helsetilsynets tilsyn på 9 sykehjem i Hordaland i 2005-6 er det utarbeidet en veileder for legemiddelbehandling av beboere på sykehjem. Arbeiderpartiet ønsker at denne veilederen skal vurdert tatt i bruk i våre kvalitetssystem for sykehjem, og i tillegg ønsker vi at farmasøyter skal være med i legemiddelgjennomgangen sammen med lege og sykepleier. Dette bidrar ikke bare til bedre helse for de eldre dere, men må da også være svært økonomisk lønnsomt. Rådmannens beskjedne undersøkelse av nytten om dette for kort tid tilbake viste at man i snitt kunne fjerne ett medikament per pasient. Her har vi en vinn-vinn-situasjon. Først og fremst av hensyn til de eldre, legemiddelgjennomganger med lege, sykepleier og farmasøyt, hvor det ikke an å legge vekk slik rådmannen har foreslått. Når det gjelder de unge, vil Arbeiderpartiet fokusere på at de skal ha lett tilgang til klinisk psykolog, fastlege og spesialist. Den rødgrønne regjeringen legger i statsbudsjettet opp til at det skal være gratis å gå til lege og psykolog til fylte 16 år, fra i dag 12. Det er et skritt i riktig retning, men Bærum Arbeiderpartiet ønsker å gå lenger. Vi vil at alle under 20 år skal kunne gå gratis til klinisk psykolog og lege. Økonomi må etter vår mening ikke være til hinder for at de unge skal få psykolog- og legehjelp, og ikke minst godt koordinert medisinsk og psykologisk hjelp. Samhandling heter det. Takk, ordfører. Hudnes Høyre, deretter Arneberg. Vi er kommet dit hen at de gjenstående talere utfyller tiden frem til klokken 10:55. Så jeg vil foreslå strek satt under Udnes. Takk, ordfører. Helseområdet blir stadig viktigere. Behandlingen av helsemeldingen i dag er på en måte en markering av dette. Vi har mange utfordringer innenfor helseområdet. Vi har endringen i livsstil som følge av velstandsutviklingen og den materielle levestandard, som dessverre ikke bare er positiv for vår helsetilstand. Vi har rusmiddelproblematikken. Vi har eldrebølgen, som er en megatrend som vi tidligere ikke har stått overfor. Og vi har området for psykisk helse. Så helseområdet blir stadig viktigere. Rådmannen sier også i sitt forslag til handlingsprogram for neste periode at administrasjonen vil gjøre en full gjennomgang av organisering, kostnader og kvalitet for tjenestene innenfor kommunehelsetjenesten. Og vi har en ny kommunalsjef for helseområdet i Bærum. Jeg tror vi kan si, ordfører, at i tidligere handlingsprogrambehandlinger så har vi nok kanskje behandlet helseområdet, jeg vil si, litt stemoderlig. Ikke slik at vi har nedprioritert området, men vi har på en måte gjort det som har vært nødvendig og ikke brukt så mye tid og oppmerksomhet på helseområdet. Og så har vi brukt fokuseringen i budsjettdebatter og så videre på helt andre områder. Jeg tror det er slik at i fremtiden så kommer helse til å bli et av de aller viktigste programområdene for Bærum kommune, som vi kommer til å ha adskillig større oppmerksomhet på enn det vi har hatt historisk. Og behandlingen av helsemeldingen i dag er på en måte en markering av startpunktet på en slik omprioritering. Takk. Ja. Arneberg, Venstre. Deretter Grosås. Vær så god, Arneberg. Strek er satt. Takk, ordfører. I Biom har vi i månedsvis hatt fokus på meldingen. Vi har lest og lest og diskutert og diskutert. Ikke noe parti eier helsebegrepet, og diskusjonene har vært konstruktive og interessante. Administrasjonen har gjort et solid arbeid både med selve meldingen og oppslagsverket, som det må kalles, over tjenestetilbudet, som viser at vi har et godt og bredt tilbud til kommunen vår.
Noe vil dog alltid kunne gjøres bedre. Venstre har spesielt etterspurt oppmerksomhet på forebygging for barn og unge med foreldre med rusproblemer og psykiatriske problemer. Disse får en forferdelig tøff start. Vi har tatt opp forhold rundt tilbud om pleie ved livets avslutning og helsetjeneste til innsatte i fengsel. Vi ser at det er tatt med i meldingene på en god måte og takker for det. Helse er avhengig av utallige faktorer, både genetisk og sosioøkonomisk. Vi politikere skal legge til rette for forebygging og god helsehjelp til alle i kommunen. Og det står også i meldingen, målet er at helseansvaret skal integreres i kommunens overordnede plansystem. Bra. Kort om tre overgripende utfordringer. Dagens virkelighet er at smitte spres raskere på nye måter, og bakterier med motstand mot antibiotika bekymrer helsevesenet. Dette gjelder ikke minst infeksjoner på sykehjem, som MRSA. Dette er viktigere enn noen gang å evaluere beredskapen i forhold til. Og det å få penicillinresistente bakterier inn, for eksempel på et sykehjem, båret fra Altea til sykehjem i Bærum eller fra ansatte svekket beboer, er helsetruende og kostbart. Vi har en administrasjon som ved sin stab evner å gjennomføre helsefaglig begrunnede tiltak. Som nevnt, vår oppgave er å legge til rette for dette. Og da trenger vi, og dette er utfordring 2, stabilt og kompetent personell. Vi trenger også å vite hva og hvem vi faktisk trenger av leger og pleiere. Uten kompetanse kan vi ikke i det hele tatt innfri det som beskrives i meldingen. Vi ønsket en analyse over behovet for leger og spesialutdannede sykepleiere innen pediatri, psykiatri, rus og geriatri, demens. Og det ble heldigvis vedtatt i Biom med flertall. Vi ser frem til analysen og konsekvensene. Vi må også vite nå at samhandlingsreformen og slankingen av spesialisthelsetjenesten fører til at en god del sykepleiere og leger, spesielt sykepleiere, er på vei bort fra spesialisthelsetjenesten. Og det er viktig at vi fanger dem før de tar en Bjarne Håkon og blir konsulenter i helse. Vi må ta dem. Bærum kommune trenger den kompetansen. Vi foreslår at Vestre Viken, HF Asker og Bærum sykehus inngår som en partner i kommunens folkehelsearbeid. Dette ble vedtatt i Biom. I tider med flere omorganiseringer og reformer tror vi at et fortsatt tett og godt samarbeid med våre lokale sykehus er desto viktigere å hegne om. Takk. Grosås, Kristelig Folkeparti. Derfor ser vi deg inn. Takk, ordfører. Jeg vil også takke for arbeidet som er lagt ned i denne helsemeldingen. Jeg har ikke vært med, men jeg satt i Biom i forrige periode, og jeg har lest med interesse. Mye har forandret seg, men mye har ikke også. Dette er et utrolig viktig arbeid å definere. Jeg har studert litt helsepolitikk for noen år siden, og en av mine foredragsholdere, Lahnstein, en mannlig, han sa at det vil aldri bli nok penger innenfor helse. Behovene er uendelige. Og det er grunnen til at det er så viktig å definere helsepolitikk. Hvilke behov er kommunens ansvar å dekke? Jeg husker også i mitt liv tidligere som sykepleier, pasientene som er takknemlige for alt. Bare en kopp kaffe, sant, så er de takknemlige. Og så har du pasienten som aldri er fornøyd. Så det er utrolig viktig at vi definerer konkret, og det gjelder både for de ansatte og pasientene. At de vet hva vi kan forvente. Vi må ikke bare fokusere negativt. Vi er heldige som bor i Bærum. For noen år siden så hadde jeg en ulykke med sønnen min. Han var 10 år, han ramlet ned fra andre etasje. Og det gikk ikke mange minuttene. Jeg ringte til legevakta. Det var ikke mange minuttene før det var 2 sykebiler på gården. Og det var helikopter i lufta. Ikke mange minuttene hadde gått. Så vi er heldige som bor i Bærum. Etterpå så måtte jeg spørre en venninne som jobber innenfor ambulansetjenesten. Hva er det som egentlig var tanken med dette? For jeg synes det var nesten luksus da. 2 ambulanser og 1. Så sier hun at det var mistanke om hjertestans. Da er dette vanlig standard. Da sender man 2 ambulanser. Men så forsvant etter hvert da, etter at de fant ut at det var ikke hjertestans.
Så da stod vi igjen med en ambulanse. Så jeg vil tilbake igjen til at dette et uendelig sluk. Så det viktig at vi definerer hva vi egentlig ønsker. I meldingen så står det om at seniorsenteren kommunens viktigste forebyggende og helsefremmende tiltak. Det gledelig. Det ikke mange år siden vi kjempet for at seniorsenteren i Bærum ikke skulle legges ned. Også en god venninne som jobber innenfor psykiatrien. Og vi satt og diskuterte i sommer, og hun sier det, at det siste innen ny forskning at psykiatriske lidelser ikke arvelige. Jeg kan ikke dokumentere det. Men hun sitter på fordelingskontoret og hjelper og gir folk den hjelp de trenger. Det innenfor psykiatri. Og det skremmende, hun har jobbet her i mange år nå, det skremmende å se at det veldig ofte årsak til psykiatri i voksen alder manglende omsorg i barndommen. Så jeg vil bare understreke hvor viktig at vi sørger for at barnevernet i Bærum har nok penger og ressurser. De spiller en viktig nøkkelrolle. Jeg også veldig glad for at det står i meldingen at det forebyggende arbeid for barn og unge et høyt prioritert område. Det fremtiden vår. Respekten for det enkelte menneske og deres selvstendighet og uavhengighet må ligge i bunn for all omsorg som gis. Ja, jeg stopper deg. Jeg står ikke det. Ja. Utmerket. Vi har kommet til Elvenes. Neste. Ja, Severed. Deretter Elvenes. Severed først. Det har en tendens til å glemme Severed. Enda han har altså en av de tre medlemmer av dette kommunestyret som har slips. Det nemlig Hegtun. Det Severed og jeg. Og så glemmer jeg altså Hegtun med slips. Fint rødt slips også. Ja. Ja. Jeg skal prøve å tilgi det, ordfører. Takk. Ja. Jeg tror jeg vet hvorfor dette skjer. Det fordi at jeg tar ordet for sjeldent. Ja, sånt det. Med denne anledningen så ga jeg dessverre fortrinnsrett til en av mine partifeller, så derfor ble veldig mye av det som skal sies sagt. Men noe av det som viktig i forhold til arbeidet med denne helsemeldingen, som for øvrig glitrende god, lærerik og nyttig for det videre arbeidet, men det fokusen på det forebyggende arbeidet. Fordi et hvert helsearbeid vil kunne stige oss over enhver mulighet til å oppfylle kravene. Derfor må vi prøve å redusere antall sykdommer, og da forebyggende arbeid det aller viktigste. Det eneste lille problemet da at vi må både drive forebygging og topp helsearbeid samtidig over en periode før på en måte vi får redusert litt grann på bevilgningen på det ene eller andre. Men den jobben vi nødt til å ta. Vi må regne med i den kanskje nye verden vi går inn i med både miljøødeleggelser, klimaødeleggelser og så videre, så vil det dukke opp nye sykdommer. Vi vil få nye utfordringer, og da må vi prøve å utradere i hvert fall de sykdommene vi kan ved forebyggende arbeid. Gå inn tidlig, sett inn tiltak tidligst mulig hjemme for å kanskje begrense mye av psykiatriproblematikken, rusproblematikken og så videre. Bruk pengene der, og kanskje sløs nesten litt. For å være sikker på at vi klarer å holde tritt med det og få det redusert før vi må øke bevilgningene i forhold til det som kan bli det store problemet, nemlig helseskader i forbindelse med nye sykdommer som klima vil komme oss opp i. Jeg skal prøve å gi meg der, men stille. Synes det var kanskje litt underlig før jeg leste sakspapiren og fant ut at et politisk parti sendte inn en høringsuttalelse. Og at den ble trykket i sakspapiret, det forundret meg litt. Det var ikke det at det var uinteressant det som sto der. Det var mer det at det var et underlig sted å finne den. Takk. Ja, det er for sent å si som om akkurat den der. Sånn er det. Det finnes jo ikke noe som heter lov og ulov her. Men smak og behag. Elvenes. Høyre. Takk, ordfører. Utvalgslederen åpner med å sitere Kine Hellebust, nordnorsk visesanger.
Og da rente meg hu fra en annen nordnorsk visesanger, Halvdan Sivertsen. Vi vil leve lenge vi, men gammel vil vi ikke bli. Jeg tror at vi våre forsetter så ideelle, at vi på en måte kunne ha omdøpt en slik melding som dette, en sunn sjel i et sunt legeme, fra vogge til grav, da har vi gapp for høyt. Det var referert til Petter Hjort, professor Petter Hjort, tidligere medlem av kommunestyret for Arbeiderpartiet, en klok mann som har sagt mye klokt og skrevet veldig mye godt. Han skrev en artikkel i Vår Helse for noen år siden, under overskriften «Det er ikke sykt å dø». Utfordringen i folkehelseproblematikken er veldig krevende. De utviklingstrekkene vi ser er typiske utviklingstrekk ved et høyt utviklet samfunn, slik som de vestlige samfunn. En par tall. Av de 300 000 mennesker som er uføretrygda i Norge, så er 100 000 uføretrygda av psykiatriske årsaker. Gjennomsnittsalderen for de som uføretrygdes på grunn av psykiatri, er 10 år lavere enn de som uføretrygdes av somatiske årsaker. Svært mange unge mennesker. Inge Lønning leder to utvalg. Utfordring i norsk helsevesen. Lønning 1 og Lønning 2. Og han oppsummerte arbeidet i en setning. Utfordringen i norsk helsevesen er prioriteringsutfordringen, og den synes uoverstigelig. Vi kan ikke tro at vi skal klare alt. Og som Grosås var inne på, når etterspørselen blir uendelig og tjenesten gratis, da får du ikke dekt etterspørselen. Høres veldig kaldt, økonomisk og nesten kynisk ut, men slik er det. Vi har så uendelig mye å være stolt av i Norge og i Bærum på det innenfor helsesektoren. Men du verden hvor mange kroner vi bruker. Men vi er kommet til et punkt i nasjonen. Og det var Stoltenberg som sa det. Vi kan ikke pumpe sykepleiere opp av Nordsjøen. Vi har penger, men vi klarer ikke å løse alt gjennom penger. Tilbake til utvalgsleders innledning. Det handler om å leve. Ja, det gjør det. Men det handler også like mye om å legge liv til årene mens vi kan leve. Takk. Ja. Bare har vi følt. Kanskje mer leder av bistand og omsorg i denne sammenheng. Ja, ordfører, jeg har lyst til å begynne med å si og takke for så mange gode og fine og betraktninger og refleksjoner. Det gjør jo at vi som jobber innen dette feltet i kommunen, sett fra folkevalgt ståsted, det gir jo videre inspirasjon til dette viktige arbeidet. Så ordfører, takk. Det ble nevnt idretten, og idretten gjør et fabelaktig arbeid. Tenk så mange som er medlem av en idrettsforening i Bærum. Da tenker vi nok veldig fort på fysisk fostring og fysisk trening. Men idretten har vært gode på et tema til, og det er mental trening. Og hvorfor nevner jeg ordet mental trening nå? Jo, det er i forbindelse med vi ser dessverre en økning på statistikk, i fraværsstatistikk, som går på psykiske lidelser, som flere har vært inne på. Og hva kan vi gjøre for å forebygge denne biten her, eller dette viktige området? Jeg vil slå et slag for det jeg kaller en treningskampanje også for psykisk helse. Jeg mener at det kan gå an gjennom en bevisstgjøring av vårt tankesett. Det handler om å kunne utvikle en optimistisk livsholdning. Det er faktisk gratis medisin, helt uten bivirkninger. Og da mener jeg ikke at vi skal ha en overfladisk tilnærming til livets hendelser. Men jeg tror ved å være bevisst vårt tankesett kan bidra til å sende mer positiv energi og løfte både hverandre og i de fellesskap vi opptrer i. Derfor reiste jeg til Godthåp i dag, til rehabiliteringssenteret. Der visste jeg at de skulle presentere resultater på en kursvirksomhet som har gått over 9 dager. 45 mennesker har deltatt, og det har vært en kognitiv tilnærming til de kursdeltakerne som der har vært til stede. Og resultatene viser signifikante forbedringer i forhold til å kjenne bedre livsglede og mer livskvalitet
og reduksjon av angst og depresjon. Derfor så dette med psykisk helse og tankens kraft, at det også et viktig tema når vi snakker om dette vi snakker om i dag. Til slutt har jeg lyst til å si hjertelig takk til alle i bistand og omsorg, for som alle ser ordfører, så er det altså felles forslag på alle vedtakene minus ett. Takk for de gode prosesser som vi har hatt for å få til den gode tverrpolitiske enigheten om et så viktig tema. Takk. Da har vi kommet hit at vi skal votere. Da viser jeg til innstillingen som er tidligere referert. Står på side 3 i to setninger. Jeg har ikke hørt noen ytre seg mot dem. Tar innstillingen opp. Det er ingen andre forslag som er fremmet. Og hvis du tar bort, så kan vi se hvem som stemmer mot. De som da stemmer mot innstillingen, votering starter nå, de trykker på minus. De som er mot, de øvrige foretar seg intet. Er da enstemmig. Vi har kommet til sak 76. Utreden og suppleringsvalg, det er sånn her. Sektorutvalg, levekår, legalstyret. Rødtnes. Ordfører, når det gjelder sektorutvalg, levekår, så foreslår vi da opprykk av varamedlemmer og et nytt siste varamedlem, Kari Nødegård Monsen. Og som medlem av Bærums legat til eldre, syke og eller uføre til rekreasjon og ferie, foreslår vi Bente Runden. Har du navnet? Du får den. Ja. Disse navnene er foreslått. Er det andre forslag? Det er det ikke, om disse anses da som enstemmig valgt. Sak 77. Bortfaller. Det fremgår av teksten, lakonisk. Sak 77. Bortfaller. Det står ikke flere saker. Klokken er 23. Dette møtet er hevet. Tusen takk, rådmann, og alle sammen vel hjem. Skjønner du. Det er bare bort. Det var veldig morsomt. Det var morsomt.